Da det bare å kjøre i gang. Jørgen Evensen, velkommen. Tusen takk. Eller foretrekker du Jørgen Evensen eller Jørgen Epe? Jeg har bestemt meg for at jeg må være konsekvent. Ja. så nå er det Jørgen Epe. Det er Epe, det er ja. Kulere. Det er litt mer svung. Ja. Det er ikke så mye svung Epe. Nei, det er ikke Ibrahimovic. For nå kan du kalle meg Jørgen Ibrahimovic. Ja. Men ja. Hvordan er livet? Går det bra? Du, det går fint. Ja. Det går bra. Det er, hva skal man si da? Det er jo, man har jo fått et barn. Ja. Så det er jo, det tar jo tid med det. Bruker litt tid på han. Det er en fordel. Det er en fordel. Det er hyggelig. Ellers kommer barnevernet hvis du ikke bruker noe tid. Så det er hyggelig. Nei, jobber litt og ja, stand up. Blanding. Vil du si at det er jo dumt spørsmål, men altså, hvor mye har livet endret seg etter junior? Det som overrasket meg var at man er jo på en måte samme person. Ja. Liksom. Jeg trodde jeg skulle få andre holdninger og sånn. Eller man tror man skal bli en eller annen sånn der forhøyet voksen. Mm. Men det er bare nei, jeg vet ikke, fader. Det er en ny person da, som man forholder seg til, liksom. Men merket du, det er i hvert fall sånn i starten, var jeg sånn der, at jeg tenkte sånn der, ok, nå er det litt rotet på kjøkkenet. Det er en fordel hvis det er ryddig her for det barnet, liksom. Det var sånne små ting, liksom. Ja. Jeg hadde sånn, nå burde kanskje, ja, her burde du tørke litt støv, liksom, sånn som jeg ikke ville gjort. Ja, man får det sånn der, når det ikke er noe alternativ. Mm. Når det er sånn der, ja, men jeg må jo liksom, noe så banalt som bare sånn, ja, sette inn i oppvaskmaskinen, liksom. Ja. Det er sånn, men det er gøy å bare bruke, men jeg må ikke misbruke liksom sønnmotivasjon inni alle tingene. Fordi ja, man får et annet gir da, ja. På sånne type ting. Men nei, overall, så det er på en måte det samme, men andre, det er veldig hyggelig. Ja. Veldig koselig. Man skjønner liksom greia når folk sier at det er gøy med barn. Ja, ja. Når man får det selv. Har du alltid liksom vært sånn glede av det til å få barn, eller er det... Nei, egentlig ikke. Nei. Jeg har vurdert å ikke få barn også, ja. På en måte. Er det deilig å ha fri? man tenker sånn der, man er jo, i hvert fall når man driver med liksom stand-up og sånne ting, så er man jo sikkert litt, man må jo ha liksom et hint av ego. Mhm. For å fokusere, tenke at man selv på en måte ja, ja, ja. Er liksom den som skal drive med det. Men etter hvert så blir det sånn der, snakket jeg med kjæresten min om også, sånn der, man må jo ha et prosjekt, liksom. Altså sånn der bare, hvor mange ganger skal vi, hvor mye skal vi, til London vi da? Ja, ja, ja. Ja. Der har vi vært, altså, til slutt så begynner man på en måte å sjekke de fleste, på en måte, tråkket mange forskjellige stier. Det går bra i livet til Jørgen. Nei, og hvis det å komme seg til London er toppen av ruksus. Nå har jo noe sett hele verden, hvis det kan vi ha et felles prosjekt. Uff, ja. Nei, man må gjøre noe. Ja. Ja. Så har man det prosjektet, så er det gøy, fordi det reflekterer jo alt det han gjør, reflekterer jo rett tilbake på deg. Det er et slags ego-prosjekt det også. Ja. At han liksom, hvis han blir flink i noe, så er det sånn, ja, det er grunn til at han... Pappa har vært på jobb. Pappa har vært på jobb. Pappa har tatt mann på lacrosse-trening. Men jeg så, for jeg satt og jeg søkte, jeg gjorde en sånn klassisk liten research-runde, og så ja. Søkte jeg liksom navnet ditt, og så nyheter. Mm. Og da så jeg noe som var alt på leve med deg, at du var på, gikk på rød løper, og så var det sånn god kveld Norge eller noe sånt. Ja. Så var det sånn, ja, du har med deg kjæresten din, ja, første gang, eller? Så du bare sånn, ja, første gang, det er hyggelig. Ja. Og de bare, nå skal dere få barna. Så jeg er sånn, Jesus Christ. Ja, jeg vet det. Det er helt sinnssykt. Ja, det var sånn, kan jeg, altså spørsmål er det, liksom? Ja, ja, tenkte jeg det, liksom, min, sitte på trikken og spørre om det. Ja, ja. Når det var sånn, hvor er barnet? Ja, ja, det var akkurat sånn det var. Da var det billettkontroll. Og du bare sånn, ja, vi har da tenkt på det, men jeg knopper gang. Ok, ok, sånn. Ja, men de vet at det er det som, det er jo, genererer jo, jeg synes det er så fascinerende, det genererer så mye klikk ja. På det der barn. Det gjelder babynyhet, liksom. Folk er så, altså Trude fra Jessheim, er så jævlig viktig for henne om folk får barn, eller ikke. Ja. Når hun sitter og leser og ser, jeg bare, åh, du, Svindal. Ja, ja, ja. Du kommer til å møte hans sønnen. Nei, nei, nei. Til Svindal. Han kommer aldri til å la deg være nær sønnen sin. Dere kommer aldri til å... Det er ikke noe... Ja. Så jeg blir fascinert over fascinasjonen. For det var det jeg måtte bla litt for å komme inn av de nyhetene. At ja. Jørgen venter barn. Var det noen andre nyheter etter det, egentlig? Nei, det var en nyhet som var... Som
Jørgen søker etter to gutter som han vil gjerne gjøre opp for seg. Etter studeringen i Nord der, som jeg tenkte sånn der, det kunne du fikse opp egen hånd. Trengte ikke to sider i nettavisen for det. Nei, jeg bruker nettavisen som en sånn der Facebook-wing. Ja. Uff, ja. Nei, det var jo at de... Ja, hva var det? Jo, nei, det var jo på 70 grader nord da, så hadde vi ikke penger, så var på bensinstasjon. Så spurte jeg noen karer som... Sånn som de hadde sett hvite gutter. Og da la de ut. Og så, når denne episoden kom, for da sier jeg jo der da, på, i liksom episoden bare sånn, ja, men bare, jeg vipser dere liksom, bare, vi, dette ordner vi senere. Ja. Jeg tenkte ikke noe mer på det, egentlig. Og så får jeg, ringer de fra nettavisen. Hei. Jeg tenkte å gjøre opp for det. Ja, basically, det sånn veldig rar, det sånn der rar versjon av Lindorf, så ringer meg og sier, hei, det to gutter nede på Sørlandet. Ja. De har masse penger, men vi gjerne har mer. Kan du gi tilbake? Så, ja, men det gøy at det nye sakene. Barn, og at jeg skal gi tilbake noen penger. Ja, for det sånn her, var det var på en måte sånn, for du hadde, var det da at du hadde egentlig glemt, og de var sånn, ja, og du bare, ja, jeg stemmer, jeg jobber med saker, får bare ikke tak i de også. Ja, ja. Ja, men det var sånn, altså, jeg, hadde jeg husket det, så skulle jeg selvfølgelig fått noen penger, men det var sånn der, så, var, ja, så måtte jeg være sånn, si til en sms, ja, jeg har egentlig lett litt, ringet. De må gjerne ta kontakt, altså, ja, ja. Fordi jeg er, og så ga jeg, vipset jeg med litt renter også, da, sånn at man kom. Ja, du fikk ikke kontakt med Jeg fikk kontakt med de, man fikk liksom masse, ja, vi fikk masse meldinger på Instagram fra forskjellige folk, bare sånn, de du ser etter, de heter, ja, det er ikke dialekt når du skriver da, men de du ser etter, det Hans og Frans, de, blablabla, så vipsa jeg de, det ordnet seg, det gikk bra. Ja, da fikk du gjort opp for deg da. Ja, det er viktig. Ja. Men det er jo, du er jo litt, du er jo, det er jo riktig å si at du er i hvert fall semi-aktuell med Knekt da, ny serie. Ja, ja, man er jo det. Ja. Hvite gutter-gjengen er på en måte aktuell. Man har jo, i det prosjektet så har man hatt litt forskjellige roller. Han Høye fra Hvite gutter, han har vært serieskaper, gjerne. Johannes, han laver med krøller. Han har vært også serieskaper, men også hovedrolle i den. Og så har jeg og Torjus da, vi har vært med å skrive. Vi har vært litt sånn bakmenn på den. For det er den der pokemiljø i Oslo? Mhm. Var det liksom dere bare etter Hvite gutter så satte dere ned og tenkte nå skal vi prøve å lage en ny serie, og så hvordan kom dere inn på det? Det var Eirik, han har et bekjentskap, eller han vokste opp med en fyr som endte opp med å drive Nord-Europas største illegale pokerklubb. Oi, gøy. Og han hadde også vært, og Eirik hadde også vært liksom på en måte, hva heter det? Dealer, ja. Dealer på klubb. Og blitt kastet ut for han var så dårlig. Så han hadde en sånn der litt erfaring. Og så var jo det en veldig sånn interessant historie. Fordi han, kompisen som startet den klubben, han var liksom, kom fra en sånn kjempeakademikerfamilie. Masse leger, masse smart. Han var på en måte egentlig sånn skarpest, men han funket ikke på skolen. Nei. Men han brukte de på en måte kreftene inn i noe ulovlig i stedet for. Ja. Så det var liksom mye sånn, det er jo selvfølgelig, man har jo malt med bred pensel og sånn i den serien, men sånn grunngreia at liksom er sånn, ja, noen underdogs som ender opp med, ja, sitter på jævlig mye spenn. Ja, ja. Men da, jeg tror du fortalte meg, men da møte dere med folk og var på, eller noen gutta var på illegale pokerklubber og sånn. Ja, man gjorde jo litt research da. For det er jo liksom et miljø, jeg har ikke noe kontroll på det miljøet i det hele tatt. Og det, man hadde ikke, eller ingen av oss hadde egentlig sånn veldig god kontroll, så man, noen av oss oppsøkte jo liksom, ja, illegale pokerklubber og spilte der og snakket med liksom folk i miljøet. Og det er jo veldig sånn fiffig miljø, for det er virkelig sånn alle vet hvem alle er, og det er så jævlig mange karakterer i det, altså karakterer liksom, sånn, ja, altså sånn, den pokegjengen, altså ganske sånn affiliert med liksom travgjengen oppe på Bjerke, så det er jo litt sånn her økosystem som driver og holder på, så man prøvde liksom å fange noen av de der tingene der da, så er det opp til folk å... bedømme om man fikk det til, liksom. Ja, ja. Men jeg synes det ble ganske kult, altså. Ja. Det ser jo ut som det er bra seertall, og at det går bra, da, at det har tatt ordentlig imot, Jørgen. Det virker som at folk sjekker det ut, ja. Ja. Er, jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes det er så jævlig fascinerende med sånn der ulovlig sånn pokerklubb, for eksempel. For jeg liksom har en kompis, blant annet, som fortalte meg at hvor var det var? Jeg husker ikke hvor det var, men da er det sånn der, også en ulovlig pokerklubb, hvor liksom folk har spilt bort huset sitt. Ja. Sånne helt syke historier, liksom,
som går helt i ruinene liksom, som ikke klarer å kontrollere seg altså, sånn. Det, altså det helt, vi kjenner jo begge folk som, eller han har kanskje vært her også men altså bare sånn, når man hører om sånn der da skjønner man hvor sykdom er på en måte, for det liksom sånn og det de også gjør sånn, som er sånn, sånn bettingselskapene da det jo hvis du er en veldig god kunde da, spiller for veldig, veldig mye i bettsalon, eller jeg vet ikke hva det heter, men i hvert fall så vinner du en stor, da vinner du da på liksom spillmaskin på nettet, vinner du kanskje 400 000 da. Og så skal du cash ut, for da bare, nå skal jeg cash ut liksom, nå skal jeg ta en litt etappe. Så har jo de en delay på det. Ja. Det ganske sånn liksom byråkratisk for å få til. Ja, det tar noen dager og sånn. ja. Og det de gjør da sånn der, og hvertfall hvis du skal quitte liksom, hvis du skal si opp greiene dine, så har det vel liksom historie om at da flyr de til deg da, hvis de har hovedkortet på Malta da, hvis du sitter i Norge, du har spilt bort gårde og grunn liksom, nei, nå må jeg bare jeg må gi meg. Og da er det også vanskelig å avslutte den kontoen. Mm. Tar noen dager, mellomtiden da, kan det kommer en fyr på døra di fra Betsson med en Rolex til deg og sier du, tusen takk for liksom, takk for at du liksom spilte hos oss, på en måte. Bare, den klokka din liksom, ikke tenk på det. Og forresten så har vi bare lagt inn bare sånn som en sånn last hurray, bare, vi har lagt inn, du kan spille for 50 000 inn oss, det er fra oss liksom. Ja, ja, men det... Det er sånn de holder på, som er så vilt. Vi har en bekjent som var, som jobbet ned på Malta der med et sånt bettingselskap også, og han sa det at, som de kundene som var de beste kundene de tok, de kunne bare ta med ned fly ned til Malta, ta med på kasino ta med på Ullevål, se Norge Spania eller sånn der det blir liksom det blir en eller annen relasjon der ta med ut og spise på sånne dritdyre restauranter, sånn at du føler sånn faen, dette er jo venner mine. Så hver gang du spiller så liksom gir du tilbake til liksom den sosiale relasjonen det er jo helt voldsomt slemt, synes jeg da. Ja, det er jo skitten som... Det er helt sykt. Ja. For det er jo... Altså, det er en ting hvis du... Sånn som hvis du er en mange, mange millionær og liksom spiller for et par hundre tusen i år og liksom har råd til det, så er det sånn, da synes jeg ikke så synd på det. Men hvis du er sånn der... Altså, nå ryker fremtiden til barna dine for at du skal spille automater. Ja, men nå ryker... Det er ikke konfpengen, og det er ikke dopen og hele bakka, liksom. Ja. Det er jo selge mopeden til kiden, liksom. Ja. Det er på den nivåen. Ja, ja, ja. Men har du drevet og spilt nå du, eller? Nei, jeg har ikke det, altså. Jeg spiller pantelotteri. det har vært... Det gjør jeg nesten hver gang, også. Fordi jeg vant 100 kroner første gangen. Ja. Så man vil jo søke. Jeg skjønner jo på et veldig sånn mikroskopisk nivå. Man jakter jo den rusen, ikke sant? så jeg går rundt og finner flasker hele tiden. Nei, jeg har ikke noe... Jeg husker i gamle dager da det var spilletomater på butikken og sånn. Ja. Husker jeg det var, men da var det barn, der du gøy med alt som er sånn farger og sånn. Men jeg skjønner, den følelsen og den lyden, altså det er jo et eller annet, og den knappen, at den var så digg å trykke på, liksom. Ja, det er helt det er sånn egen følelse, faktisk. Ja, det er sånn ASMR-knapper som jeg hadde på alle de der. Men jeg har aldri vært noe, heller ikke noe sånn betting. Jeg har liksom, jeg har sikkert vedda noen 100 kroner på noen Premier League-kamper og sånn, bare for å gjøre det litt mer spennende. Ja. Hva med deg? Har du... Nei, ikke mye, altså. Det er det samme liksom. Mm. Det var liksom noe... Når jeg husker når det var en periode jeg prøvde å spille liksom blackjack, skjønte jeg tidlig at blir ikke millionær. Det opplegget er liksom... Det, på nettet? Ja, på nettet. Ja. Jeg tror liksom det meste, for det var egentlig bare... Jeg bodde i guttekollektiv, og så var det en som hadde startet en Unibet-konto. Ja. Og så var det sånn, så var det liksom en måned da, hvor vi hadde sånn Unibet-konto og drev med spillautomater. Og så tror jeg jeg vant 6000 på spillautomat. Ja. Ja, så det var liksom sånn, og da begynte jeg å gå over til blackjack. Og så var det kanskje... Nå er jeg rundet. Nå skal jeg spille direkte mot huset, Nå må jeg steppe opp gamet mitt her. Ja. Og så tok det kanskje en uke, så var de 6000 bort, så tenkte jeg, det her er ikke... Ja, for det går liksom... Ja. Det går helt skummelt fort. Ja, det går. Jeg har vært på kasino i Madrid, faktisk. Ja. Og da gikk jeg pluss. Gjorde du det? Spilte jævlig feil, da. Men, men det var sånn, spilte liksom bare på roulette, spilte på liksom sort hele tiden. Ja. Det er jo bare nesten 50-50 chance. Men det er et eller annet fall det er. Den følelsen, altså sånn, det sitter dypt i magen hvor glad man blir når du ser den ballen havne på svart, liksom. Det er også i hvert fall, når man ikke har spilt før, så spiller det egentlig ikke noen rolle om det er, i hvert fall for meg, om det er 100 eller 1000 kroner. Det er bare et eller annet følelsen at man vinner, vinner som gjør sånn der sjukt dopamin-rush. Jeg har vært på kasino en gang, og det var i Miami.
Og det var sånn der turrettssesongen med hockeylaget. Ja. Og da var det han ene på laget, en sånn svenske, som var sykt spillavhengig da. Selvfølgelig. Ja. Alle svensker litt. Ja. Ja, han var sånn som våkna opp, og så kunne han logge seg inn på en annen kinesisk spillkonto. Så bare, hvilken odds på kvinnekurling? Og så skulle han sitte og... så han måtte satsa for å vinne. Jeg tror han... Og jo han nå, da? Nei, han... vet ikke. Jeg håper han lever. Han trener for kvinnekurling. Ja, det kan ja. Ja, men han var sånn liksom, som bare... Ja. Zimbabwe, som volleyball i Zimbabwe kunne han sitte og spille på da. Ja, det, ja. Det fascinerende. Det noen sånne folk som ja. Er helt... Og da var vi der, og da husker jeg han, jeg tror han tappte noen tusen der, for han satt på det ene bordet, så kunne du spørre dealeren da et kort, ja. Så var det ni da. Skulle du bare gjette om neste kort var høyere opp eller ned? Og så liksom med 1000 kroner per hånd på det. Og det herregud. Måtte jo dra han ut av kasinet til slutt der, ja. Jeg hørte også en historie om liksom, noen i det pokermiljøet, eller noen som var sånn ordentlig gamblere da. Det ender jo på å vedde på alt, ikke sant? Både inne i et kasino, men også sånn, det hadde vært på Gardermoen, og så hadde de bare satt og ventet på bagasjen. Og så hadde de bare begynt sånn, jeg tror min kom først, altså. Og så er det sånn, nei, jeg tror ikke. Og så bare, ok, hva legger vi? Hva legger vi? Altså, med en gang så samler på den der. Hva tenker vi? Ja, du sjekket jo inn før meg. Det gir jo en odds på, liksom, altså det begynner der. Du ser spill i alle ting. Da er det rått. Hvis du taper 5000 på bagasjen din kommer først, da har du et problem. Etter å ha vært på Casino Madrid og spilt bort boligen din, så... Det er gøy. Kommer hjem liksom i en sånn... tønne, en sånn ja. Gammeldags sånn fattig tønne med sånne reimer. Det er ikke noen klær igjen. Nei. Men det er en veldig kult premiss da, for en serie, liksom. Ja, det er i hvert fall liksom noe liksom, jeg vet ikke, det er jo et eller annet spennende med det, prøve å fange et miljø som liksom er liksom under overflaten, ja. Som finnes. Altså det er jo litt sånn, ikke noe direkte sammenlignet med Exit, men at man blir sånn, åh, faen, det er noen som holder på sånn her, liksom. Ja. Det er litt rart å tenke på. Har du sett den der, det er en dokumentar fra USA om hun, jeg husker ikke hva han heter, men det var en dame som også startet en sånn illegal pokerklubb. Har du sett den? Nei hun spilte ikke selv, men hun startet en illegal pokerklubb, liksom, og så hadde hun noen rike venner, og så bare utviklet det seg til å bli liksom den største illegale pokerklubben i verden, da. Og hun havna i fengsel og hele bakka, fordi da satt jo liksom, det var liksom enten Hollywood-skuespillere eller milliardærer, da. Så liksom satt, det var sånn $250,000 for å kjøpe seg en for én hånd. Jesus Christ. Og så var det jo folk som spilte på titals millioner dollar, ikke sant, i løpet av en kveld der. Tenkte jeg det. Ja, det var der Dan Bilzerian var. Ja, og han var der. Og han var med på der og satt og spilte med sånn historier om Tobey Maguire og Mark Wahlberg og sånn. Spilt på ja, det tror jeg har sett, det er en klipp av et sted, ja. Den er jævlig kul i hvert fall, den dokumentaren. Ja. Og hun liksom, hvordan hun drev det, og hun ble jo dritrik, ikke sant? Ja, ja. For av den buy-in, så var det en prosent som gikk til henne. Da er det jo... Så når det er 15 stykker da, som betaler $250,000. Faen, så, tenkte jeg. Bare for å legge ut noe kortstokke og et bord, liksom. Ja, det var nesten sånn. Det er helt sånn. Sinnssykt. Ja. Så hun ble jo... Det var hele... Ja. Men er det laget en... For det er en spillefilm også, som er laget om... det er han der Sorkin. Ja, stemmer det. Ja. Det, men det er kanskje ikke det samme. Men der var det også noe, husker du hva han kjenner? Det var jo en fiksjonsfilm da, men det var også noe som, jeg tror det er basert på en bok. Ja, kanskje det er det samme greia. Ja, som er kanskje det samme utspring. Ja. Mm. Så, ja, det var egentlig, det blir jo ikke det samme som den serien da, men det blir jo, men det var i hvert fall jævlig kult opplegg da. Ja, ja, ja. Mm. Og så jeg prøver å forklare liksom pokeren på en sånn, gjengsmann, sånn at folk som ikke kan poker skjønner at det er bra hvis du får det kort eller ikke. Ja. Det er mye sånn der vanskelig, fordi det er jo jævlig kjedelig å se på ren poker, liksom. Ja. Men, jeg tykker jeg er interessert. Men det er det verste. Altså, jeg er ikke noe god i det helt tatt, men jeg vet jo liksom, vet jo hva som er dårligst og hva som er best. Mm. Og liksom sånn, har en sånn her viss formening, og sånn, ok, her er det hold eller bett eller hva det er. Ja. Men så har jeg liksom spilt her da, så har jeg spilt her noen ganger bare med noen andre komikere. Mhm. Og det verste er liksom å spille mot sånn som Kevin Kildal da, for eksempel, som ikke kan noen ting, som går all in på par i to, liksom. Ja, det er sånn fotballspiller som er så dårlig at det ikke går på fintene, liksom. Ja, akkurat det der. Ja, helt løs kanon fullstendig. Ja, så når Ronaldo er på vei tilbake andre vei, så er du der fortsatt. Ja, det er gøy. Det er veldig gøy. Det var litt sånn. Ja.
Men så som dere, den hvite guttegjengen da, dere gikk på Vesterål sammen, men kjente dere hverandre før det? Jeg kjente Torjus fra før, vi hadde satt opp liksom, skolerevy i Oslo, liksom 2011-12, sammen med Rasmus Wold. Ja. Så vi tre kjenner hverandre fra gammelt her liksom. Og så kjente jeg også til Johannes, han med krøller, for han gikk på en annen toringer enn meg da, han gikk på en annen skole, og han spilte også revy. På samme skole som Torjus gikk så jeg liksom visste hvem han var og han høye Erik, det han møtte ikke han kom rakenes fra Sarsborg inn på Vesterålstad Men hva, det må jo ha vært sånn her helt altså, sykt men litt da for at altså, dere møtes på Vesterål for at man ser jo ikke så ofte sånn som sånn jeg har skjønt på deg da, så fikk dere da et sånt internship eller noe sånt nå hos Feel Good og så fikk dere bare sånn etter jeg hadde vært på internshipet har du lyst til å pitche noe? Var det ikke det? Eller? Altså lang historie kort, så var det sånn vi jobbet jo mye sammen på Vesterås da, man finner jo liksom sine konstellasjoner finner sånn, vi jobber mye, vi keen på å jobbe mye og vi funker sammen liksom det var noen sånn gruppearbeid-ting og vi hadde noen sånn tema for et sånt semester, var sånn TV-produksjon og sånn, og så var det sånn ok, så lagde vi en liten pilot der som bare var sånn skolefilma som het fete typer som var da at vi var litt sånn klikk nei, uten PH, det var før vi fant opp PH som var sånn klikkjournalister som bare var sånn helt sånn skamløse klikkjournalister og Henrik Flatseth skulle være redaktør så den finnes et eller annet sted den trærer, han står i sånn tweedjakke og sånn, det sånn sixpence, det var helt veldig kostymete litt sånn der, nå skal du få barn og liksom og kommer inn sånn jeg husker det var en scene som jeg var veldig fornøyd med, og da sitter liksom journalisten og jobber, så kommer det inn en og sier sånn, dere, Bjørn Dæhlie er død. Og så folk sånn, Bjørn Dæhlie er død. Bjørn Dæhlie er død. Så vi ble feiret hver gang det var et eller annet som kunne generere klikk. Men det synes vi var veldig gøy liksom, å holde på med det. Pitcha den serien faktisk inn til VGTV. Fordi at det kom også folk fra kanaler og sånn, og så på da det vi hadde laget på Vesterås, for det veldig sånn tett i bransjen liksom. Og da var Martin Jøndal der, da var vi VG-mannen. Og vi jobbet jo liksom i VG da, i den traileren, eller i den der pitchen. Så han var liksom da, dette er bra gutter liksom, dette er god stemning, vi må ta en prat og sånn. Og så pitchet vi inn serien da, til de. Og... Men de ville ikke ha den. det er mange gode grunner til det, sikkert. Men det var så gøy at vi bare sånn, vi klarte å få budsjettet ned, og da mener jeg for hele serien, per episode, 37 000 kroner. Ok. For bare forklare hvor lite det er. Det er en hvite gutter-episode, første sangen av hvite gutter, og det var lavt budsjett på hvite gutter, 1 million kroner. Ja. 37 000 kroner. Da er det ingen som får lønn, da. Da, er det ingen sånn, da må vi smøre matpakke, liksom. Men det mente vi var for dyrt da. Sier litt om hvor dårlig vi synes det var. Så, nei, så vi, og da fikk vi liksom bli giret på det. Og så endte vi opp i Feel Good på, liksom i internship sammen liksom, praksis. Og så jobbet vi der egentlig på noen andre ting også som de hadde i Feel Good. Men så og så la jeg, apropos Nya så la jeg, siden vi spiller inn dette på Nya sine lokaler, så la jeg Torjus ut noen sånne sketsjer til eksamen vår, Torjus og EP-sketsjer som var bare sånn hjemmesnekra greier som noen der oppe på Feel Good så, og var sånn, nei men dette er jo et eller annet, det er noen gutter som lager noe og så var det jo da Skam, det var veldig populært Unge lovende. Og så satt de liksom der og tenkte sånn, fordi TV Norge var sånn, hvorfor har ikke vi noe? Jeg satt egentlig, Eivind Landsverk da, som var direktør på den tiden. Hvorfor har ikke vi noe? Han har lest i New York Times. Eller han hadde, det ble en veldig lang historie. Nei, at han satt jo da, for da hadde jo nettopp Discovery kjøpt TV Norge. Ja, ikke sant? Ikke sant? Så svære Discovery fra USA hadde kjøpt TV Norge, så Eivind Landsverk satt jo da liksom oppe i Nydalen. Det er lederen, gamle lederen. Gamle sjefen, Eivind Landsverk. Legende, mann. Hadde på kanalfester så hadde han sambuka-flasker med bildet av seg selv på. Så jeg satt rundt. Legende. Fantastisk fyr, liksom. Helt rå. Altså, han var helt rå. Men i hvert fall han satt da oppe på kontoret i Nydalen, og så ringer de fra liksom, toppledelsen i USA
For da hadde de lest en sak om skam i New York Times. Ja. Og var sånn, the Nordic, liksom, småserie-viben er stor og blablabla. Hva skjer? Hvor er vi? Ja. Og så da var det jo egentlig en liten sånn der, og TV Norge og Filgud hadde et veldig sånn nært forhold. Da var det egentlig bare sånn, ei, for da var Thomas Gjertsen oppe på Filgud. Kan ikke dere titte, har dere noe? Og så fikk de den beskjeden, og så de oss idiotene rundt her, som var, Ja. Kan ikke dere kaste opp depositlapper og sånn? Ja. Og så gjorde vi det, og så spyttet de inn penger, så man fikk laget en liten sånn pilot, som egentlig, det var også litt interessant, fordi vi lagde liksom ikke en hel episode, men vi bare lagde masse, vi tok opp masse uavhengige scener. Ja. Sånn at det så ut som når du klippet sammen traileren, så så det ut som et helt univers. Ok, ja, gøy. På en måte. Ja. Så det liksom fikk vi liksom en slump penger for, og du fikk hjelp av Filgud til å lage den. Og så ble den pitchen ja, til en sånn 5-minutters tight sak, liksom. Som man da bare... som Torjus satt da vi, altså det er sånn der, ja, hvite guttik har gått bra og nå har vi jobb og sånn, men man satt jo da Torjus satt jo 3 måneder uten lønn og klippet den traileren selv ja, ikke sant, ja. For det var ikke mer penger, ikke nei, sant? Nei. Og, han, og praksisen var ferdig, vi var ferdig på skolen så han satt jo der liksom bare, og måtte lære seg klippeprogrammet okay. Og klippet den traileren selv men når den ble ferdig og den ble fin og tight og sånn, så satt, det var et sånt møte på Filgud hvor han sa, hva gjør man, skal vi gå til hvilke kanaler skal vi gå til, liksom? Og så sa Thomas Gjertsen bare sånn, kan du ikke bare gi meg den minnepinnen? Bare gikk han til Norge, viste til Eivind Landsverk, og så sier Eivind Landsverk, og det er derfor han er legende, fordi sånn er det ikke så mye lenger i liksom, TV-bransjen, men han hadde en sånn der, han så på den, så sa han, nei, men dette må vi få til. ja, ikke sant? Ikke sant? Og så bare fikk han til det. Det var ikke en sånn lang byråkratisk prosess, hvor det var liksom 100 mailer og sånn, det var liksom... Han, det er noe så gammel liksom han, man kunne stole på ordet hans da ja. Og det kan du snakke med mange andre. Når han liksom trakk seg ut av Discovery, så var det liksom, ser du alle sammen, altså Ekpo, alle de, liksom, de store liksom skriver sånn utrolig takknemlighet på veggen hans. Og liksom ja, bare, og ha anekdoter da At hver gang liksom han sa sånn, nei men dette må vi få til ja. Så fikser han alt det vanskelige ja, ikke sant, ja. Liksom, det er han som krangler seg til at det skjer. Man trenger ikke, han skåner deg for det. Fordi vanligvis er det jo møte om å ha møte. Ja, møte om å ha møte, ja. Og det er Zoom, og det er, men hun var ikke der da, hun må få vite hva er i loopen. Og sånn er det jo bare, altså sånn, han var litt sånn av den gamle skolen da. Som på en måte, sikkert på godt og vondt, det er sikkert noen negative ting med det også. ja. Altså, eller sånn, det er sikkert mange ting som er smartere nå, men det er i hvert fall det der tunge byråkratiet, for å få gjennom ting, det var liksom ikke... Helt hans til. Men i hvert fall så ja, så sa de yes, go. Og da jobbet jeg i NRK. Hadde fått liksom, det var tekstforfatter på Martin og Mikkelsen. Ja, første sesongen der, sånn junior tekstforfatter. Okay. Så husker jeg var der oppe og liksom drøv og holdt på og prøvde å lage sketsjer, og var ikke så bra. Jeg var ikke så god, men prøvde så godt jeg kunne. Ja. Og så hørte jeg noen som ringer og sånn, nei, vi driver og liksom, vi toucher inn med hverandre, vi gutta, bare sånn, hvordan går det med den pitchen liksom, eller er det nei, da var det plutselig bevegelse, så plutselig så husker jeg liksom, det var en dag liksom, på høsten november eller noe jeg var der oppe og hadde spist lunsj på NRK så ringer de, så bare sånn ja, da var det solgt og jeg bare, hæ, hva? Nei, vi får lage det og da blir det sånn for det er jo egentlig noe du tror jo ikke det nei. Skal lage det, så bare, ja, når, da skal vi nei, vi begynner, da var det november da, bare sånn vi begynner å filme i hva var det da, mai ja Vi må skrive det. Så da måtte jeg gå liksom inn til faktisk storebroren til Rasmus Wold, Jesper Wold, som var produsent på det Martin Mikkelsen da, eller prosjektleder, og sier sånn at jeg må lage egen serie. Ja. Jeg kan ikke bli med. Det er litt deilig det også. Ja, det var veldig absurd og skummelt da. Det er sånn at du skjønner at det, når man skjønner at bare sånn, nå skal vi må lage det. Ja. Stå for det. Det er kjempeskummelt. Ja. Men hva er dere på det tidspunktet, så da er dere... Dere fire er helt ukjente, eller? Vi er helt ukjente. Johannes har jo vært liksom, barneskuespiller før. Ja, så han har liksom spilt i sånn Olsenbanden teater og noe sånt. Han har liksom litt sånn skuespillererfaring. Han er jo 2 NRK-foreldre. Ja, ikke sant, ja. Faren hans var jo regissør på Alt av Brødrene Dahl, for eksempel. Å, oh, ja. Så det er sånn NRK-royalty, og moren jobber også i NRK. Ja, ikke sant, ja.
Så han har jo liksom litt den kulturelle på en måte ryggsekken. Og så men bortsett fra det så var det ingen som på en måte visste noen ting. Nei. Jeg hadde gjort litt stand-up da. Ja. Men ikke noe TV-ting, liksom. For det jo i hvert fall nå da som det virker som det mer sånn det ganske sånn profildrevet alt sammen. Ja. At det jeg synes det liksom en jævlig kul historie for det liksom ok dere møtes på skolen og så jeg får dere faen meg lage serie da. Altså ja. Dere og så fire kompiser liksom det ikke så ofte det skjer da. Nei det helt og det som også var jo at vi først skulle vi egentlig bare skrive det på en måte. Altså når vi liksom begynte å jeg husker ikke når vi fant ut det etter vi hadde fått grønt lys eller ikke men i hvert fall sånn Nei, det var jo mens vi drev og utviklet det før det hadde blitt vist til Norge og sånn. Så var vi sånn, for vi er utdannet manusforfattere da, vi er tekstforfattere, har bachelor i det liksom. Mm-hmm. Og bare sånn, nei, vi jobber ut det. Og så var det liksom sånn, begynte å være sånn, men det blir jo, ikke, hvem skal spille i det? Skal spille i dette her? Da? Det dyrt med skuespillere og sånn. Så, gjør det selv, det der! Både Torhus og Johannes, jeg er jo sånn revygutter, sånn glad i oppmerksomhet og sånn. Og ja. Erik har jo liksom litt erfaring han også på en måte. Så da ble det liksom og det var også en veldig sånn stor sånn avgjørelse å ta da men vi fant det bare sånn, men folk kommer ikke til å klare å si de replikkene her sånn som vi vil at de skal si det Nei. Så da må vi gjøre det selv ja. Og da ble det liksom bare sånn, rett og slett ja, men det er jo dritkult da, for selvfølgelig er liksom, jeg vet ikke om det er om dere er sånn i virkeligheten for jeg kjenner jo bare deg og de gutta men det var jo veldig sånn her utfylte hverandre på en sånn jævlig god måte. Det var liksom sånn distinkte karakterer som liksom jeg tror alle liksom fant en karakter i den serien hvor de liksom fikk noe kjennskap til eller gjenkjennelse. Ja, eller alle kjenner typer. Alle har hatt en av de kollektive, liksom. Ja, ja. Om ikke alle, men i hvert fall en av de. Ja. Ja, og det tror jeg også er sånn man måtte jo på en måte spille karakterer som var ikke nødvendigvis nærme en selv, men man hadde aspekter. Altså, man har jo tatt noen personlige egenskaper og skrudd til 100, ja, og så har man laget en karakter rundt det, liksom. Ja. Men det var jo også sånn, jeg tror siden, i hvert fall Johannes er liksom den som er mest skuespiller av oss, men siden vi andre er jo ikke noen utdannet skuespillere, så nøkkelen er bare at vi kunne skrive våre egne replikker, sånn at det høres naturlig ut. Mm. Jeg tror det kunne vært ganske mange sure toner. Og det var det også når vi skrev, men det klippet vi jo bort. Men mange sure toner hvis det hadde vært noen andre som hadde skrevet til oss, så vi måtte liksom spille det. Ja, det tror jeg ikke hadde funket like bra. Nei. Men sånn som da dere liksom, da sitter, ok, da har dere 5-6 måneder da, på å skrive det hele serien, og så lager det, hvor lang tid tar det å spille inn og sånt da? Man bruker 4 dager på en episode. 4 dager på en episode, ja. Og det skal jo sies da at vi fikk jo veldig mye hjelp av en som heter Lars Gudmestad, som jobbet på Feelgood, som var liksom vår mentor. Okay. En sånn ringrev-legende-type som har liksom laget, det var han som fant opp neste sommer. Åja, liksom. Ok. Altså sånn, han, sånn type fyr, ja. Som hjalp oss veldig og ga oss liksom, han... vi bovla litt med gjæret ja, okay. Når han var med på en måte ja, jeg er ikke sikker om å traff alle kjegler, men det går ikke i renna liksom, nei, når han er med nei. Så, så han var sånn, ja, takk, han var sånn trygghet for oss liksom. Ja, og var veldig sånn der, det er deres humor, det er deres prosjekt. Jeg er liksom godt voksen mann, jeg skal ikke blande meg på smak, men jeg kommer til å si fra hvis det er ting jeg ikke forstår. Sånn som, er det lurt, burde ikke han på en måte burde ikke være konsekvenser for det han gjør i starten av episoden på slutten, sånne helt sånn banale ting som gjør sånn, åh ja, takk skal du ha sensei. Tusen hjertelig takk. Så det, så han var til veldig stor hjelp da. Men ja, da skriver man jo bare alt man, og vi drev jo skrev mens vi spilte og filmet også, og det er veldig, det er no-no egentlig. Ja, ikke sant, ja, ja. For vi rakk ikke å bli ferdig. Nei. Så det var, ja. Men hvordan er den der sånn der den perioden liksom, ok, da er dere ferdig med å spille, alt er skrevet, og er det sånn der, hvordan er det liksom å gå og vente, for da jeg skal se på den følelsen at man liksom bare går og venter på at, ok, i hvert fall for kanskje for deg og sånn, og de som ikke hadde noe særlig, var noe kjent da, er det sånn at man må liksom gå rundt og vente på at, ok, nå kan det hende, det skjer noe. Det er vel, ja. Vi hadde jo, vi trodde jo virkelig ikke at det skulle bli noe populært i det hele tatt. Nei, fordi vi var sånn, dette er jo nisjete, dette er jo veldig sånn, hva er dette egentlig? Og den dagen vi hadde premierefest og liksom lansering, så fikk vi jo anmeldelsene på dagen. Det var bare dårlige anmeldelser, ikke sant? Var det det? Ja, ja, natt og dag av sånn surt fjes, og det var vel en tor fra Dagsavis. Det var bare masse sånn, veldig dårlig forsemat, ja. Før du skal ha en premierefest. Ja, ja.
Og så tenkte jeg, ja, men da har vi i hvert fall laget noe da. Det jo på en måte litt sånn bucketlist det. Kanskje vi skal, kanskje skal begynne å jobbe i barnehage igjen, eller etter, da har jeg i hvert fall prøvd litt. Ja, ja, ja. Og så, men så går liksom dagene, og så liksom hører man liksom mer sånn, at man hører sånn rykter, for noen har jo sånn småsøsken og nyeser og sånn, så bare sånn, nei, det sånn, for kids driver å se det i friminutt og sånn. Ja. Liksom, i timen så spiser de lunsjen sin, og så tar de det på storskjerm, og så ser de på det sammen. Ja. Bare sånn, det veldig hyggelig da, det veldig, veldig bra. Og så skjønte man mer sånn, ok, dette liksom noe som, folk har fått med seg. I hvert fall den målgruppa da, som ganske vanskelig å nå. Ja. Så jeg tror jeg liksom følte liksom eierskap til det, siden den var liksom nisjete, med helt ukjente fjes. Og da liksom så etter noen måneder der så begynte man å skjønne sånn, oi, det ganske mange som har sett det. Ja. Og det var rart liksom. Men hadde du et sånt øyeblikk hvor du bare shit, nå er det det her går jævlig bra, altså var det noe sånt eller var det bare sånn gradvis eller? Nei, det var vel ganske etter hvert så begynte jeg å tenke sånn, faen, det jævlig mange som ser på meg på en måte. Ja. I starten så tenkte man bare sånn, hva er det, har jeg noe i trynet liksom? Eller bare sånn, hva er greit, så skjønner man, nei, ikke, de har sett det liksom. Og hvertfall hvis man dro på byen og sånn da. Ja, når folk får litt alkohol. Ja, folk får litt, og da kommer jo folk bort. Og det er jo stort sett veldig hyggelig. Ja. Men da blir man sånn, ok, så det er liksom ja. Og da skjønte man sånn, ok, da er det noe folk ser på. Da fikk man jo mer selvtillit inn i andre sesongen da. Ja, ikke sant, ja. For er det sånn da at dere får vite, ok, det er en annen på Discovery da, som ringer dere og bare, du faen, er det så så mange som har sett det når vi begynner på sesong 2? Ja, den blir jo grønnlysa. Ja. Ja, eller vi fikk et grønt lys på en måte sesong 2 mens vi begynte å bli ferdig innspilt på sesong 1. Og dere fikk vite det allerede før? Ja, ja, okay, ja. Så man fikk jo mye tillit da, ja. Fra Discovery. Og så får vi jo tall på mail, eller vi får liksom fra Discovery. Mm. Så er det liksom, ja, så ser man liksom hvor den ligger i forhold til andre programmer og sånn. Og til å være liksom en såpass ja, nettbasert serie, så det er jo en av de seriene som på en måte som har gått best på Discovery, eller ja. Dplay. For det er noe sånn der, det er et eller annet, jeg føler det er et eller annet, hvis det er en serie som har sånn der, ikke sånn catchphrases kanskje, men det er et eller annet sånn der, for jeg bare husker når den serien kom ut, ja. Så var det en sånn der del ting jeg begynte å høre fra serien som folk sa liksom til hverandre ja. På kødd, sånn der gutta ut og fucker, alle avtalte av sånn støkt, altså det var sånne ting jeg bare hørte flere brukte da, fra serien, ja. Og jeg tror ikke tenker sånn der, hvis man får til det da, så er man liksom inne på noe sånn der, som blir en del av kult, det blir overdrivet å si at det er en del av kulturen da, men i hvert fall sånn her det blir en greie da. Jo, det er veldig stas at liksom det er noe som på en måte blir sånn at det er russebusser som heter liksom Lille Gull og sånn, det er veldig sånn der, jeg visste det er kjempegøy. Ja, ja, ja. Og det er jo noe, jeg tror det er noen som har sendt Torres da, det er jo på en måte, jeg er jo den, spiller jo den kjedeligste karakteren, så jeg blir jo litt, kall det skåna, eller bare sånn der, men Torres var jo sånn jeg tror han har fått noen sånn insta bilder på Insta hvor det står sånn you gotta spend money to make money, folk er tatuert og sånn, ja, sånn der, folk er liksom snusbrothers og liksom så det er jo veldig stas at liksom folk blir så med på greia da, at de går så langt. Men det må nesten være litt deilig for deg også da, at du liksom i hermetegn spiller den kjedeligste karakteren, ja. Som kontra, hvis du er på byen da, for hvis du er med Torius, ja. Skal jeg se for meg at hvis det er en guttegjeng på 20 der da, ja. at de går til meg først. Nei, at de bare flokker seg rundt. De ser Torius over sånn, ja, men du også. Vi var jo, det var en gang vi var på, var ute vi fire gutta, egentlig bare på Løkka, på en sånn bar, og så sitter jeg med Johannes da, som spiller Leo. Og så er det noen folk der som har sett Fitte gutter og er sånn, stor fan og hyggelig og sånn. Kan vi kjøpe noe drikk der? Ja, ja, kjempehyggelig. De virker som koselige karer liksom. Så sitter vi der, og jeg og Johannes, vi er ikke noe fulle, vi er akkurat på samme nivå. Og ute i samtalen der, så sier han fyr liksom, som person, ja, han bare sier at til meg da, jeg ble positivt overrasket over deg. Det er jo jovial og bli og god stemning og sånn. Så ser jeg opp på Johannes, litt mer skuffet over deg. Jeg hadde forventet liksom, litt mer trøkk da. Vi er på akkurat samme nivå. Så der folk har noen forventninger der ute liksom, ja. Som kan være litt vanskelig å innfri da. Det er fascinerende at folk er bare sånn. Det er vanskelig for folk å skille liksom, karakterer virkelig. Ja, ja, og folk tror liksom, ja, det er et eller annet. Men det får man bare ta som kompliment da, at man
folk tror at det er oss liksom. Hvor er gullkortet til pappa? Ja, hvor er gullkortet? Hva skjer? Hvor er liksom, ja, hvor er damene? Ja, ja, ja. Mm. Og så klarte dere å få med dere dere klarte å få med dere jævla flinke skuespillere rundt altså, det er jo nøkkelen. Som Henrik Smestad, altså satan for en for ja, karriere. Ja, altså det er han. Men liksom, der er jo inngangen fra Johannes som har litt sånn kulturell kapital da. For vi hadde jo han inne før, mens vi skrev første sesongen. Mm. Og liksom bare sånn, er det noe, har du, vil du være med på dette liksom? Mm. Da er vi evig gjeld til deg liksom. Mm. Så han egentlig når han var på det møtet, så bare lagde han den karakteren. Jeg gjorde det. I møtet, jeg vil bare si, den far som er litt sånn rik, som er liksom ikke bryr seg så mye om sønnen sin, så er han, ja. Ja, ikke sant? Litt sånn der, jeg kjenner til typen, og så satt han, det er så fascinerende å se han jobbe, for han sånn, ikke sant? Og da har han jo på en måte... Og ut fra det møtet så har jo da han en sånn nøkkelsetning som han på en måte baserer hele karakteren sin på. Og det er jo sånn forskjellen på en måte på vestkanten i Oslo liksom, og liksom på bygda. Fordi på bygda så er det sånn, det er en stor dag når sønnen din er sterkere enn deg. Og ja, kan ta over gården, ikke sant? Ja, ja, ja. For han har jo liksom, faren hans, de kommer jo egentlig langt fra landet, så han er liksom den. Men på vestkanten så er det sånn, sønnen min skal aldri fare meg. Jeg skal alltid være over sønnen min. Ja. Liksom. Faen trist, jeg. Det er drittrist. Ja, ja. Så det er det som er nøkkelen, at man skal alltid være han skal være alfa, liksom. Ja. Så han bare, så vi ga, det var ikke sånn at vi hadde mange notes til han. Nei, ja, ja. Når han kom med den karakteren. Ja. Liksom. Han er jo bare helt vild, ja. Men sånn som på set og sånn, når dere spiller inn da, merker du liksom sånn der, ok, han her er gjennomproff. Han er, ja, ja, ja. Han det er mye sånn, det er mye sånn problem. Han redder oss ganske mye, fordi det er mye sånn, vi har skrevet, altså når vi har skrevet manusen på en måte kanskje ikke er så gode. Det har vi sett, vi har laget 60 episoder, det er flere episoder som ikke er så gode. Ja. Og liksom, så, og gir, sånn som i en scene da, så skal man liksom helst ha et vendepunkt. Liksom hvis dette er en scene, så er vendepunktet at vi blir sure, og så kaster jeg glass med vann på deg liksom. Ja. Vi skal helst ikke ha jeg kaster vann på deg, og så får jeg vite at du har kreft. Det kan vi spare til en annen scene. Ja, ja, ja. Så det vi endte opp med, bare for at manusen skulle gå opp, var at vi ofte endte med mange vendepunkter i en scene. Ja. Som er ganske vanskelig, som kan være litt sånn kompliserende, for da kan det bli for scenen bare sånn, hva er det jeg skal følge med på her? Det ene kan nokke ut det andre. Sånn type ting. Så det var jo mange ganger hvor liksom han bare var sånn, hvor han leser manusen og var sånn, ja, ikke sånn, for det skjer det. Sånn, ok. Og så var jeg sånn, går det greit, Henrik? Ja. Skal få det hjem, altså. Bare, så må han bare rainmanne det til, og så går det liksom opp, fordi han er så jævlig god, da. Ja, så han freestyler litt og sånn? Ja, eller han finner liksom løsninger. Ja, freestyler både på sånn blocking, altså hvordan han beveger seg, og liksom hvordan han motiverer seg, for han må ha motivasjon i alle valgene han tar, ikke sant? Ja. Så det vanskeligste, det her blir litt sånn teknisk, da, eller ikke teknisk, men bare liksom, det blir jo sånn, å ha liksom tydelige motivasjoner i situasjonen. For det er vanskelig, hvis du ser på en karakter, så er det sånn, hvis min motivasjon er bare sånn, i løpet av den samtalen her, så er min motivasjon at jeg vil ha penger ut av deg. Mm. Men hvis jeg samtidig vil at du skal like meg også, så blir det på en måte sånn, så er det hvilken motivasjon er sterkest. Ja. Og det kan bli sånn kludrette å se på. Så han er veldig god til å liksom klare å liksom, ha en ryddig... Ha litt orden i stormen da. Ja, ikke sant. Det har reddet oss veldig, veldig mange ganger. Ja, ok. Ja, så han er helt, ja, jeg synes han er helt sykt bra. Ja, ja, ja. Jeg er faen for en, i hvert fall kjenner jeg ikke han, karakteren helvete. Så han er jo faen ikke så langt unna sånn, altså han er selvfølgelig ikke sånn, men han er jo den energien, ja, ja. Han er så intens. Mm. Det er en laserstråle liksom. Ja. Og han er jo sånn, veldig sånn, han sa en eller annen gang som prøvde på han, han var sånn, nei, jo... Ja, det sannet så jeg at han hadde sagt i Vegas, han hadde slått hu for mye ut. Og han hadde jo ikke noe, han hadde ikke noen konsekvenstenkning. Nei. Han hadde vært klatret, hoppet ned og slått hu i alt mulig rart. Ja, liksom villmannen. Ja, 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 ja. Skikkelig sånn urmann, ja. Ja, for det er jo han karakteren nå, det er jo sånn urmann. Det er jo svært, altså, en eller annen episode der, et eller annet, når han har... Jo, når han skal flekse med grilling og har vært å skyte i noe bøffelo med armbryst eller noe sånt. Ja. Så det er litt sånn villmann type da. Ja, og det er så mye, og det er så gøy å skrive til han nå, ikke sant? Så det vi endte med, vi skrev alt for lange sånne, vi skrev egentlig sånne monologer for han. Ja. For det er så gøy, for han kan ha gjort hva som helst, hvor som helst. Jeg vet ikke om det kommer eller ikke, men vi skrev en sånn lang monolog hvor han liksom bare er midt i den.
anekdote til noen liksom og sier bare sånn, jeg husker det Leo, da vi var liksom Kongo dypt inn i skogen her, og det plutselig kommer en silverback, ikke sant, du står rett ved siden av silverbacken. Da måtte jeg opp, ikke sant? Da måtte jeg opp med å se silverbacken. Da måtte vi vise hvem som var alfa, ikke sant? For det er det eneste de skjønner. Det var sånn der, langt sånn der. Ja, ja, ja. Du rører ikke han. Da snakket jeg til en. Hei, don't touch the boy. Og det var bare med den der intensiteten hans. Masse sånn, som vi dessverre måtte til tidlig klippe bort da, for vi har ikke plass, liksom. Nei, nei. Det er bare gøy. Ja. Men sånn som, for du fra Oslo Øst, er det gøy? Ja. Ja. Var liksom... Sånn som jeg, hvis jeg husker riktig, for jeg har jo, jeg tror jeg har sett, jeg har ikke sett alt, men jeg har sett det meste, eller en del av det, og jeg husker sånne småting og sånn som de festene dere hadde og sånn, når for eksempel, det var sånn der, hvis folk sier du skulle kjøpe hus på Lørenskog, så var folk sånn, i helvete, eller at de skulle bli lærere og sånn, ja, ja, ja. Og det var sånn der hvor, sånn, går det egentlig bra med han da? Sånn, ja, altså det blir jo en sånn der ja, altså sånn som den skal bli lærer og sånn, det tror jeg faktisk var, jeg husker ikke det var noen Johannes hadde vært på fest med som hadde overhørt eller noe sånt, at det er sånn helt vanlig er dårlig. Ja. Liksom. For det er vel faen meg litt gøy, for de er egentlig ikke sånn da, med sånn foreldre til samboeren min. Ja. De er fra Østkanten. Ja. Og så sa jeg, når samboeren min skulle begynne å studere, ja, så hadde han lyst til å studere lærer. Så klarte de overtale henne til å begynne på B. Og så sluttet han etter et år, og så ble for en lærer likevel, men måtte inn... Jeg har vært inn og med. Vært inn og med. Bare se først om det passer. Faen. Prøv da. Prøv. Ja, var det sånn. Plutselig liker du det. Ja. Etter annet. Men hvor på vestkanten er det de... Det er egentlig fra Røya, så flyttet de i Snarøya. Snarøya. Flyttet her. Ja, ja. Da snakker Snarøya, da snakker vi. Ja, det er penger. Det er, ja, men det er deilig å vite da, for deg. Ja, ja, ja. Det var jeg godt. Så vi må få en ring på den fingeren. Ja, det er lurt. Man må låne penger av de da, for å betale. Ja, men var det liksom sånn ja, så det sånn Johannes da, som hadde hatt en fest hvor det, så det var liksom litt, det er jo åpenbart fiksjon, men det er liksom litt basert på virkeligheten nå. Ja, altså det er jo noen typer da, og alle, altså de fleste sånne, altså folk blir jo voksne der også, på en måte, men du skal det sies da, at for min del, sånn, jeg hadde jo veldig vanlig hjem, liksom jeg vokste i leilighet på Ullern, liksom. Sterk historie. Det kommer til å bli felt av tårer nå. Ja. Har du Kleenexen klar? Og måtte dele rommet søsteren min. Nei, men helt vanlig. Pappa jobbet liksom i NSB, og mamma liksom jobbet som hjelpepleier. Liksom. Det blir bare verre. Ja, jeg vet det. Beklager. Hvis du kjører bil og hører på, så vil jeg kjøre til siden. For å bare klare liksom, å holde tryggheten i hvert fall. Nei, men så man så jo, hadde jo en fot liksom, i en slags, hva kan man si, vanlig verden. Også, men man bodde jo der man bodde, og var jo venn med de man var venn med. Så man ble jo eksponert og var jo med på veldig mange ting, liksom. Og jeg husker jo sånn som da vi begynte på videregående, så var det noen som, husker man kom til meg som et Morten, som begynte på Vang, som var nede i sentrum. Som i den idrettsskolen? Ja, han gikk på Almen. Å ja, ok. han gjorde det i hvert fall. Det er kekt å begynne på Vang i Almen. Jeg vet det. Jeg tror det var bare han, i klassen. Ja, for det er jo en veldig idrettsskole. Det er bare idrett, egentlig. Men jeg husker ikke at de hadde Almen. Hvorfor klassen også? Ja. Og, jo, det må jeg si. Det er veldig rart å betale 40 000 i halvåret for å gå på almen. Altså, alle andre videregående er gratis, men ta privat Jeg vet ikke hvorfor det ble sant. Jeg vet ikke om jeg hadde kjent noen som skulle. Jeg aner ikke, men ja, jeg har ikke tenkt sånn ordentlig over. Det er veldig merkelig faktisk. Men jo, og han ble jo kjent med folk fra liksom, andre steder i byen og sånn. Nordstrand blant annet. Og vi var jo sånn der, for da ble vi invitert på Fors da, var vi liksom gikk i første videregående. Vi ble invitert på Fors til Nordstrand da. Og vi var sånn, Jesus Christ, tør vi det her liksom? Ja. Nordstrand, for vi hadde ikke noe sånn særlig forhold til Nordstrand, vi bare visste at det lå liksom østover. Og så på Fors, det bare sånn, må vi ta tog til Fors? Kommer vi til å dø nå? Ja. Hva skjer liksom, bare sånn, måtte ta en liksom samling i bånd, og bare, ok, greit. Så kommer vi dit, og så bor jo han, kompisen, han bor jo i Solveien, som er liksom den flotteste gata på Nordstrand, liksom, og har liksom bare villaer. Mye sykere hus enn noen av de som vi på en måte har i vår gjeng, har, og har sånne Versace-fliser i gangen og sånn. Og liksom, og sitter der, og vi bare sånn, ok, det føles litt trygt her. Nei, ok, det er ikke så galt da. Og så sitter vi og forser og...
Da husker jeg at det var den der det var akkurat da Rick, første låta til Rick Ross kom ut, den der Hustling? Ja, Everyday I'm Hustling, så at vi hørte på den hjemme og sånn, for vi var veldig glad i hiphop og sånn. Mens vi satt og så at det var noen valer ute i Oslo. Så jeg bare sånn, se, her er val, og så bare, her er det valer. Bare sånn, ja, ja, det er koselig å se på det på kvelden. Så det var litt sånn, man får jo noen sånne reality checks. Eller det var kanskje ikke så reality check, det var bare enda mer fiksjonscheck andre veien. Men man hadde jo, ja, man blir... Ja, man blir litt sånn der, det er fint å ikke være den bobla hele veien. Jeg vet jo om noen som bare vokste opp da, veldig sånn ultra-caked på Vestkanten, drar rett på CBS, altså økonomi liksom i Køben, eller London School of Economics, og så er det bare rett inn i Fearnley liksom, eller rett eller annet der, og så bare surer det. Og det er flotte folk det. Ja. Men det liksom bare, man har jo... Man kan jo bare snakke om gamle dager. Vi har jo ikke noen felles referanser nå, liksom. Nei. Jeg vet ikke hva brød koster. Nei, ikke sant? For det jævlig sånn her... Jeg har vært med sånne fester, sånn bursdager og sånn, ute på Snarøya, for eksempel. Da. Og det de fleste... Altså sånn foreldre, og, eller moren og stefaren til samboerne, for eksempel, da, som veldig sånn der jordnære, hyggelige folk. Det, det er ikke de, liksom, men det, det er jo noen ganger du bare hører, i hvert fall sånn som jeg, da, som kom fra ut på landet, ja. Og liksom du hører folk liksom diskuterer hvordan anker de har til til jåten sin på en måte. Så bare det ankeret der er jævlig bra. Altså, ja, ja, ja. Der, og så samtaler jeg hører på. Det er helt, det er deres problemer da. Ja. Det er, de har problemer de også. Ja. Men jeg husker på under det, da det var russ, så husker jeg vi var oppe på Lillehammer på landstreff der. Og det var akkurat under, jeg var født i 90, så jeg var liksom russ i 2009. Mm. Og finanskrisen kom jo i 2008. Og det som var så jævlig interessant da, og da var liksom de rikeste, kegeste gutta, for vi bodde liksom på Radisson-hotellet der, på Lilla. Det var ikke noe telt der. Nei, det ble sånn. Ja. Nei, vi bodde der, og så husker jeg liksom satt og forsatt litt på liksom i hotellobbyen der, før man skulle dra på landstreffet. Og så var det liksom sånn, husker jeg at det, og da skjønte jeg sånn, at da var det plutselig valuta å ha tapt mest mulig penger. Ikke sant? Å være plutselig fattigst, for da har du på en måte blitt hardest affektert av finanskrisen. Ja. Så jeg satt der bare sånn, vi får komme oss av gårde, vi skulle gjerne fylt opp bordet her liksom, men... pappa kjører varebil nå, så... Altså, det var sånn der utrolig rar sånn story-topping-downing, på en måte. Og bare sånn, altså, det er ikke noen igjen på jobben til pappa, liksom. Nei. Pappa sitter alene. Pappa må lage lunsj, eller? Altså, bare sånn der. Jeg var sånn, ja, ok, sånn er det. For det var sånn der, det blir på en måte sånn konkurranse om hvem som var høyst oppe, men ja, ikke sant? Ja. Vi hadde mest. Ja, det er liksom der ene vitsen du hadde et eller annet med hytta. Ja. Jeg har skrytet av hvem som var dårligst, eller enklest hytte. Altså, hva er egentlig valuta? Ja. Det liksom varierer i forhold til hva man... Ja. I tid man er i, og sånn. Ja, og kontekst. Ja. Ja. Men da har jo på en måte du hatt, på en måte fått det beste av begge verdener, da, på en måte. Ja, på en slags måte i hvert fall. Jeg tror det, og det er jo fellesnevneren med alle vi fire gutta, det er jo at Johannes også har jo da, den bodde jo vokset på Smestad, liksom. Mm. Har også vært i det miljøet, men har på en måte en NRK på en måte bakgrunn, eller inngang. Og Torjus er også vokst opp, han har vokst opp på Ullevål, men har jo også da foreldre fra liksom Telemark, Norgedal. Ja. Mm. Så man har en eller annen sånn der fot i bakken, liksom, ja. Et eller annet sted. Mm. Så man har klart å se det litt fra utsiden også. Hvertfall når man var 16, da var man jo bare inne i det. Ja. Men når man blir litt eldre og klarer å se, og det tror jeg også er litt sånn nøkkelen, at man har jo sånne inside, sånn, hvis du går med snekkebukser i rustia, liksom. Ja. Jeg husker jo det. Jeg gikk jo på NTG i Bærum. Ja. Og så da på der jeg kom fra, ja, på Årnes, da gikk alle snekkebukser. Så igjen, jeg skulle stille russebukser egentlig, ja, så var jeg sånn, ja, det ble snekkebukser. Nei. Og de, ja, men jeg gjorde det ikke da, for da var det så stoppet meg og bare, du syk. Det er sannhet da. Det var sånn, har lyst til å bli banket på trivet. Er du frekk? Ja, ja. Du mister det fullstendig. Ja, det var liksom sånn der, ja, det var liksom som å si at jeg stod av Russland, da. Ja. Jeg husker at det var liksom noen på bussen min som var sånn, som jeg husker sånn, kom liksom i snekkebukse, hvem skulle rulle det? Ja, men det er ikke sånn, det er ikke så karikert som hvitt gutta, hvor faen? Ja. Men jeg husker, det var noen blikk som var sånn, er det ingen som sa ifra til han?
ikke det en scene i Hvite gutter? Jo, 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 jo. Det er jo det. Det var Jens som kom med sekkebuksa si. Og det som er det verste er at, og det som er så flaut, er at det er fortsatt, det er 32 år. Det sitter så dypt i meg at fortsatt når jeg ser russen, så er det, Jesus, skal du si, jeg har tatt. Det er jeg som har problemet. Snekkebuksa er jo mye mer praktisk. Det er å knytte den driver som en sånn jævla maledress hele tiden, liksom. Men likevel så er det sånn, ja, du er sikkert ikke på buss eller noe. Ja, så kos deg. Og sitte her på plenen din. Åh, er du en vandreruss? Det er vandreruss, ja. Bra da. Flott. Men det er rart hvordan sånne ting blir bare sånn der, eller på hvordan, liksom hvis du tenker hvordan det startet da, at, ja. At det er sånn, hvorfor? Ja, hvorfor det? Ja. Men det er jo også liksom sånn der, bare, jeg tror også det er på en måte noen av nøkkelene i Hvite guttene, bare sånn, at man vet noen ting som bare er sånn, dette er bare reglene innen for hvordan det funker. Men jeg liksom vet hvorfor, men bare, det er bare sånn det er, liksom. Ja, ja, ja. Sånn som når man ser på, ja, sånn hvis man ser på Succession da, ikke direkte sammenligning for øvrig, men det er noen ting der som det er sånn, ja, ikke sant, de, sånn gjør de det. Ja, sånn er det. Ja, sånn er det der, liksom. Det er, det er en sannhet i det, selv om det er helt absurd. Ja, ja, ja. Mm. Men så når dere da, sesong 1 blir hit og det går bra, merker du at, er det mye lettere å lage sesong 2, for eksempel, da? Eller, når, liksom, eller dere begynte kanskje før sesong 1 var kommet ut, jeg vet ikke, men liksom lettere å få med seg hvis dere vil ha en cameo fra en skuespiller, eller mer budsjett og sånn? Det er jo fordel med å ha hatt med, liksom, ha fått med Henrik Mestad og sånn, på starten. Så fort noen, liksom, navn er med, så er det i hvert fall en sånn, da kan man få sende det i mailen, da. Ja. Eller pitche med det. Henrik Mestad har vært med på det, du kan høre forhåpentligvis at han hatt det gøy. Og da har vi jo, vi fikk liksom med, altså Hege Skøyen spiller jo moren min på en måte. Ja, stemmer, ja. Og hun er jo en legende. Og fått med Andal Torp i en episode. Ja. Altså sånn, det er jo de største, altså sånn, man blir nesten litt flau når de kommer på set. Ja. Sånn, vil du ha en ballerinasjeks, liksom? Sånn, vi har ikke noe, det er ikke noe. Ja, man føler seg veldig som, stå med lua i hånda. Men man blir jo veldig glad for at de blir med, da. Men så mange, det var 5-6 sesonger, ble det ikke det? Eller mange... Vi endte opp på 7. 7, ja. 7 sesonger. Mm. Er det da et, er det liksom da at nå har dere gjort det så mange, altså dere er liksom ferdige med det, dere har lyst til å gjøre noe annet, eller er det liksom, eller hadde dere lyst til å lage mer, eller hvordan var den prosessen liksom å... Vi kunne nok, eller nei, jeg vet, vi kunne ha fortsatt å lage det, til, ja, for det hadde såpass gode tall. Men så var vi også sånn at vi fant vel ut i sesong 5, eller 6, at vi var sånn nå, jeg tror kanskje neste sesongen blir liksom den siste. Altså vi kjente på det, fordi det var et eller annet med både sånn ivareta vårt private vennskap, for det er jo ganske krevende å lage, å være så tett og sånn. Vi satt liksom i et rom sammen i 5 år, liksom. Ja. På en måte, altså overskriftsmessig da. Ja. Men også at tenk om du plutselig bare blir stoppet. Det er jo det er et eller annet deilig med å bare ha noe som starter og faktisk slutter. Ja, og det tror jeg også gjør det at det lever mye lenger. Mm. Liksom. For da kan du se noe fra start til slutt. At du ikke bare, for man vet jo om serier som man liker, og så bare, kommer det ikke noe neste sesong? Nei. Og så blir det bare en sånn uforløst greie. Men nå har man i hvert fall liksom en sånn klump som henger sammen. Da. Ja, ja. Så det var også litt sånn viktig. Og så hadde vi hadde lyst til å prøve på andre ting også. Men hadde dere da, dere endte jo åpenbart med å jobbe, fortsette å jobbe sammen. Ja. Da kan jeg se for meg, hvis sånn som, hvis du har kontra, når dere skulle lage Hvite gutter da, men det må være, hvis dere fire går til en kanal eller produksjonsselskap nå etter Hvite gutter da, er det litt mer sånn der rød løper, kom inn og pitch, altså merker du stor forskjell da, liksom? Rød løper er det ikke. Nei. Ja, altså man, det er lettere å få tatt en kaffe med folk. Ja, det er det. Ja da, nei man merker jo interesse, liksom. Ja. Det gjør man, det er jo veldig hyggelig. Men vi har jo, vi jobber jo... Hva kan man si, ja? Altså, men det som vi også har funnet ut av den hemmeligheten hvordan vi jobber, er at vi bare må bruke jævlig mye tid på det. Mm. Og vi helst alle fire, liksom. Det må gjennom 4 filter. Ja, exakt, for at det liksom... Fordi man er jo 4 forskjellige personer. Mm. Så det har vært mange diskusjoner, mye liksom... Ikke direkte krangling, men man blir jo liksom... Man er jo keen på... ja, man ser jo for seg noe. Ja, selvfølgelig. Er, liksom. Ja, ja. Så, men man absolutt er... Man,
det flere muligheter enn det var før hvite gutter. Ja. Det det. Ja, ja. Men sånn har du, nå vet jeg ikke om, kan du snakke om det du jobb, andre jobber med, eller det... Nei, det prosjektet som vi driver og holder på litt med på nå. Ja. Ja, nei, jeg kan ikke si noe annet enn at det kanskje kommer noe nytt. Ja, ikke sant. Da skal ikke jeg begynne. Nei. Hvordan var det? Nei. Ja. Sitter her og bare ødelegger hele dealen. Ja. Vi tar det når Jørgen har dratt. Nei, men ok, men da det sånn der, sånn som når du hadde det, for du jo også opprinnelig, vil du si du opprinnelig stand-up-komiker, det, eller? Ja, eller? Det hjemme mitt på en måte. Ja, for det, hvis du liksom skulle sagt en ting, så stand-up-komiker, er det ikke, eller mannsfatter? Eller nei, at the end of the day, så føler jeg meg som en stand-up-komiker, ja. Ja. Gjør det, altså, ja, 60-40 liksom. 60-40, ja. ja. Men klarte du, var det liksom gikk det an, og klarte du, hadde du tid til å drive med det siden av det mens du ser det, eller ble det? Ja, men jeg hadde jo ikke på en måte skrive overskuddet nødvendigvis, da. Nei. For å skrive så mye nytt stand-up-materiale. Nei. Jeg opplevde det som sykt sånn, viktig for meg å ha stand-upen, ja. Fordi at den så umiddelbar. Fordi i TV, jeg, har litt, jeg kan være litt sånn utålmodig til tider også, så er det noe med at du, når du lager TV, så sitter du i et rom, og så kaster du opp noen post-it-lapper, og så kanskje om 1,5 år, ja. Så får noen se det. Men da får du hører ikke noen respons. Mens med stand-up så kan du bare gå opp der, så kan du jo si ting i sekundene, liksom, som ja, ja. Skjer. Så den der å bare få utløp for det, bare nå vil jeg bare gjøre noe, så får du umiddelbar respons. Det, så jeg prøvde å liksom gjøre så mye stand-up jeg kunne ja, ikke sant? Underveis på Hvite gutter. Jeg ja. Gjorde jo liksom julelatter da, ja, da vi lagde sesong 3 eller 2, skrev sesong 3. Ja, ikke sant, ja. Mm. Fordi ja, jeg hadde jo en som heter Tommy Gulliksen innom som, ja, ja. Sånn, ja, han sa liksom sånn at det var sånn frustrerende, for det var liksom sånn prosjekter han holdt på i 6 år. Så får du liksom ikke vite noe, hvordan går det eller hvordan er responsen der liksom. Altså ting ligger jo ventet, og det jo sånn dritvanskelig sånn, det mye sånn timing da. Det skal jeg sies med Hvite gutter, det var sykt bra timing. Ja. Det er ikke, den hadde kanskje ikke blitt solgt i en annen tidsånd liksom. Og det noen pitcher som bare, ja, som ligger da, sånn som, men han jobber jo, han har vel et produksjonsselskap og sånn. Ja. Og de, ja, det jo noen ting som bare ligger der dritlenge. Ja, ja, ja. Som bare, og som plutselig aldri blir nå. Man hører jo det i Hollywood også. Ja. Sånn der, ja, den filmen her, den lå liksom i skrivebordet i 8 år. Det er det samme som, det er liksom som Deadpool. Ja. Har du hørt den historien? Nei, men jeg vet at den tok lang tid å gå gjennom. Ja, for det var sånn der, det var liksom sånn der, hva heter det for noe? Gullbarnet til han Ryan Gosling, ja. At han hadde liksom lyst til å lage det. Og så har ikke han sagt at det var han. Men så ble det plutselig, litt sånn som dere lagde den traileren da, så ble den lekka på, ja. På nettet ja. av Deadpool, da, den karakteren. Og så tok den helt fyr, den traileren. Og det var sånn ja. Liksom, den ble lagd, for de ville egentlig ikke lage den. Og så var folk sånn, hva faen er det her? Det her må vi se. Ja. Og så fikk han liksom grønt lys, nå kan du lage det. Man bare fikk folket med seg liksom, ja. Som en sånn GoFundMe, sånn crowdfund ja, ja. Variant. Ja. Så han som lekka det, var jo et geni, holdt jeg på å si. Ja, ja. Man må bare, ja, det er, man må ut, på en måte, man må bare komme seg frem og gå de veiene som går an å gå, da, ja, ja, ja. Egentlig. Men så når du er på det der, hvis når du lager julelatter og sånn da, ja. Merker du da at det er masse folk som kommer på grunn av hvite gutter? Altså, nei, ikke på julelatter. Nei. Nei, ikke men, da, eller jo kanskje noen, men det er julelatter, der er det jo ja. Firmaer. Men sånn stand-up generelt da? Ja, ja, mer og mer egentlig. Hvis du, ja, vi var jo faen meg i Bergen for et par uker siden, og ja. Da var sånn, da virket det som det var noen som hadde sett hvite gutter her, for å si det sånn. Ja, men jeg kan jo se det litt, hvis de har Mitchell liksom, så ser de hvite gutter. Altså, det er jo de unge folka, men ja. det er veldig gøy. Jeg merker det mer og mer, at, men jeg vet ikke om man sånn direkte... Interessant om jeg selger noen billetter, eller om bare folk ja, hadde kommet uansett, på en måte. Nei, det tror jeg du, det vet du innerst i nå. Nei, ok. Det, ja. Takk for deg. Ja. Jeg vet å være ydmyk, men nå må vi ydmyk, man kan være selvutslett. Nei, nei, ikke være det. Neida. Nei, men det er fint. Og så er det fint at de blir litt eldre enn hvite guttefansen også, fordi ja. 20-åringer er jo ikke... Nødvendigvis drømme-standard-publikummet. Må jo være helt ærlig å si. Ja, ja, ja. Hvem er det når de blir sånn 3-4-20? Bra da. Mm, fin alder. Fin alder, ja. Men vi snakket litt om det når vi var i Bergen, men jeg synes det var litt interessant sånn,
og ta opp her og sånn. Og du var litt inne på det med det barmøtet du fortalte om også. Mm. Men liksom når folk, så som i den livsfasen du inne i da, som liksom, ja, du er voksen da, du har barn, du har samboer, du har et boliglån og liksom sånn. Og så kanskje, vet ikke om folk har den forventningen av deg på stand-up-scenen, av hvordan du skal være, at du skal være lik Mathias da. Ja. Ja, sånn, føler du mye på det, eller hvordan er det? Jeg har kjent litt på det opp igjennom, men nå begynner jeg å bli litt sånn care til det, ja. På en måte, for det, hva faen skal man gjøre da? Jeg kan ikke stå og la... Man kan ikke stå og fortelle liksom, drikkelekehistorier når jeg ikke synes det noe gøy. Altså, sånn der, man kan ikke please folk på den måten. Men man har følt en sånn forventning om sånn, man blir redd for å skuffe da, hvis noen er veldig glad i hvite gutter. Ja. Så er jo stand-upen min er på en måte, du får ikke noe hvite gutter ut av den på en måte. Men så må man jo på en måte ikke, folk er ikke retards heller. Sånn, nei, folk skjønner jo at det er jo noe annet. Ja. Men ja, jeg tenker litt på noen ganger at man blir litt sånn, redd for å skuffe da, som hvis jeg skulle hatt et soloshow, så er det jo liksom sånn, så er det jo mareritt scenario, noen worst case scenario som man tenker, er jo liksom sånn, da det kommer bare masse folk som bare er, du går på scenen, så er det bare seg, sånn. 500 med Mitchell. Ja, 500 med Mitchell, ja, det er gøy. Se hva det er sånn her. Ja. Pantagonia-jakker. Ja, bare Pantagonia-jakker og 500 Mitchell'er, og liksom, og jeg sier sånn, jeg har fått meg barn, og så sier de, snakk om fitte da! Det sånn, ja. Ja, jeg måtte jo ha det for å få barn da. Og så blir det sånn trist da, ja, ja. Det er det for. Men mindre og mindre på en måte stressa, ja. Stressa over det. Det er jo deilig at man kommer dit. At liksom at det er ikke så farlig kanskje. Nei, og man må bare. Og det er jo, og det er jo liksom stand-up reisen man gjør da. Alle sammen som driver med stand-up. At man, jeg hadde jo mange år hvor jeg liksom bare skrev materiale som jeg tenkte at folk ville høre. Ja. Ikke sant? At du liksom, dette er jo en, dette kommer folk til å le av. Men så synes ikke jeg nødvendigvis det var sånn kjempegøy selv, nei. Selv? Nei. Så man går liksom på akkord med seg selv. Men til slutt så må man jo bare sette seg ned og tenke sånn der. Og det er jo noe av de materialene som jeg synes er gøy å gjøre. Når jeg satt meg ned og bare tenkte sånn, hva er det jeg faktisk liksom tenker, føler om ting liksom? Ja, du, hva er det, det jeg mener liksom? Det merker jeg, det, og det er sykt mye lettere å skrive. Ja. Hvis det er sånn bare sånn, ok, hva, du bryr deg om på ekte? Engasjerer deg i det, en ting på ekte liksom. Ja, ja, ja. Og prøver liksom, og så ofte så kan man jo tenke, men det er jo bare jeg som tenker dette. Nei, nei, folk er overraskende like. Ja, ja, ja. Det er ting som folk liksom, de rareste ting kan resonere hos folk, har jeg opplevd i hvert fall. Ja, det er egentlig helt enig, for jeg merker jo det at så er det et eller annet, jeg føler kanskje at publikum også merker det, hvis det er, ok, det her engasjerer Jørgen seg faktisk for da, ja. Eller faktisk selv opplevd, eller et eller annet sånt da, ja. Kontra at jeg var på Kiwi her. Ja, ja. Ja. Det er liksom, jeg var på Kiwi og liksom, makademia-nøtter? Hva er makademia, et sted, eller? Altså, hva skjer da? Hallo, er denne på? Hallo? Ja. Så man må, og det kan være store og små ting også da, for man kan jo noen gang føle at man liksom har sånn, nei, jeg må være, ja, man kan bli inspirert av andre komikere, som jo er bra, men det er sånn, hvis jeg plutselig skal prøve å være Dag Sørås liksom, altså, sånn, det er jo ikke, jeg er jo ikke det. Nei. Prøver liksom bare, nå har jeg lest Sapiens, nå skal du få litt her. Det er, sånn, det er veldig gøy da, å se det. Ja, jeg har ikke klart å lese så mye som det han gjør. Ja, det hadde jeg faktisk betalt penger for. En time med deg. One night only Dag Sørås special. Med Jørgen Eppe. Ja, faen, du, special. Hvis specialen min heter Dag Sørås. Ja, det hadde vært gøy. Ja, nei, man skulle jo ønske, man blir jo veldig inspirert og misunnelig til det da. For ja. Folk som har liksom den, som er så gode, på en måte, og ja. Så skarpe. Og man får bare fikle med sitt, tenker jeg, for å gjøre det beste ut av det man har selv. Ja. Men har du, sånn som du har holdt på sånn her, har du hatt 10 år eller noe sånt da, med stand-up, litt mindre? 11. 11 år, ja. Ja. Har veldig viktig. Ikke 10, ja. Espen. Kom igjen. 11 år. Gjør litt bedre research. Ja. Men har du noe sånn her, si det, har du sånn, hvis du ser stand-up komikere sånn, i ikke hele verden, men sånn her, har du noe sånn her, ok, en sånn, ikke snakke om det samme, liksom, har du sånn her komiker hvor sånn her, ok, der har jeg lyst til å komme, er det sånn her, ja, en man liker som man liksom, ja, kjenner seg litt igjen i på en måte, ja, for eksempel er det at du har et sånt mål om så lenge at, eller om det er en komiker som sånn, det hadde vært kult å bli sånn som han da, eller så god. Ja, ja, det har man jo selvfølgelig. Men
jeg liker jo mye stand-up som på en måte jeg ikke har samme stil som da, ja. På en måte. Mm. Så jeg har liksom ikke en som sånn, og der... Det er ikke sånn plakat på rommet, liksom. Jeg vet, det ikke, jeg skjønner at det var ikke det du vet. Nei. En dag, så skal jeg. Men jeg liker, jeg hører så mye på sånn som Todd Berry og sånn. Ja. De albumene hans hører jeg bare på hele tiden. Ja, du gjør det. På en måte. Og han har bare one-liners, og jeg har jo det motsatte av sånn anekdoter, liksom. Og Norm Macdonald, som også er bare sånn, jeg bare... Jeg klarer ikke det selv. Nei. Men bare hvis man klarer å på en måte lage noe som ja, altså egentlig bare prøve å lage noe bra da. Ja, ikke sant. Egentlig. Og så blir man jo veldig glad når man har en tanke som man tenker sånn, som man kan knise av litt selv. Så skriver du den ned, men litt, du tenker også litt sånn, ja, men det her kommer ikke til å få. Og så tør du å gjøre det. Og så funker det. Ja, ja, ja. Det er en sykt digg følelse. Ja, det er jo, man føler seg... For da føler man at man kan bare være liksom umiddelbar hele tiden, liksom. Da tør man å være litt mer sånn åpen, og prøve litt mer ting. Ja, ja, ja. Det er egentlig det målet, bare prøve liksom å... egentlig prøve å fange den følelsen av når du kommer på noe som du synes er gøy, som du tenker er veldig intern for deg selv. Men bare å... Og få det bildet av den følelsen av kroppen renest mulig ut til de som sitter der. Ja, ja. På en måte. Det er en fin måte. Male det bildet aller best mulig. Ja. For da på en måte, for det er en god følelse, for da er man sånn, faen, vi lever jo, vi er på planeten sammen, vi! Ja, ja, ja. Ja. Dere er også redd for alt inn, da. Ja, ja, ja. Liksom en, ja, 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 ja. Ja. Så det er det. Prøve bare å lage ting man bryr seg om, som man synes det er gøy å si. Ja. Så må du jo, det vet jeg at er jo planen etter hvert da, men det må jo smelle opp et eller annet show snart da. Ja. 11 årene og et kjendistride. Da må du gjekke opp et show nå. Nå er tiden inne. Jeg må bare bli deppet først, ja. Så jeg har en time liksom. Ja. For nå har jeg 30, men jeg må bare gå i kjelleren, og så har jeg kanskje 55. Ja. Ja. Nei, det er jo planen på, det er litt. Ja, det begynner å pirke litt bort til den ballen. Ja. Men jeg, ja. Nei, man må jo, ja, jeg føler man må det. Mm. Og det gir jo sånn mer sånn, mye mer sånn mening enn, fordi man kan jo reise rundt og gjøre 15-20 minutter hele livet, liksom. Det er jo gøy. Folk som har blitt millionære på det. Du, det er mye penger i 20 minutter. Men man, det er jo litt sånn eksamen da, man har jo lyst til å holde en time, liksom. Ja. Du har jo hatt, nei, har du hatt? Nei, men du filmet det blir liksom en ja, liten greie. Skjønk det? Ja, det er 35 eller sånn. Ja, ja, det er kult da. Ja, det er kult det. En HBO special, var jo, er ikke den sånn på 30 liksom? Jo, det er vel sånn der half hours gamle dager, ja. Gamle dager opplegg. Ja, half hours. Ja. Så, men det er liksom der, litt sånn følelse av at litt fordi at hvis man så hvis jeg filmer det så er det kult å ha for seg selv også og så er det sånn at annet, hvis man nå skal det innom en del ulike medier, skal de si nei og så skal det ut på YouTube. Ja, ja. Man har alltid YouTube da. Ja. Men det er i hvert fall sånn her, ok, da må jeg skrive nytt da, så blir jeg bedre av å gjøre det. Ja, for nå finnes det liksom. Ja, det finnes det, og så er det et eller annet sånn digg å bare ha det, og hvis der kan man legge ut noen klipp på Instagram i jævlig bra kvalitet da. Ja. Det er jo filmet av han Torstein Øvrebø, eller Torstein Østbø, hva er det heter for noe, Kasper? Ja, det er han som har lagd, han som har vært med å filme Flus og ja, Kasko ordentlig... og Kongen og Gudskjøtt. Ja. Ja. Østberg, ja. Så kult. Han har jo vinnet i gullrute. Så det er, hvis den blir dårlig, så er det vitsen. Ja. Det er ikke vinkeren, nei. Nei, det er ikke vinkeren som er problemet. Det er komikeren som er problemet. Ja, det er akkurat det. Men det er dritkult, da. Når er det den har ferdig klippet, da? Du driver klipp. Nå, så kanskje ut i november. Så gøy, jeg elsker det konseptet. Det var 4 forskjellige steder, ikke sant? Ja. Tenk at det går an i Oslo. Ja, det er gøy. Det er bare det i seg selv, det er jo veldig imponerende. Vi snakket faktisk om det, for det ble filmet imellom. Ja. Hele tiden. Og så var det sånn her, så var det liksom i starten, så kødde det liksom å lade frem som at, ok, en kveld med stand-up i Oslo. Og så er jo, Jørnis var jo sjåfør, ikke sant, som kjørte rundt fra stedet. Du turte det, altså. Ja. Det kunne blitt et show. Ja, det var et par ganger der jeg tenkte, det blir ikke 4 show i kveld. Og da sa han liksom sånn her, men hvor egentlig normalt er det med 4 shows på en kveld i Oslo? Ja. Jeg bare, nei, det er jo ikke det. Det er ikke det, men vi prøver å lure her, liksom. Ja, ja. Vi måtte jo lage et eget, det siste. Ja, sånn. Men du var på, hvor var du enn du var på? Jeg var på Salt,
ja. Mispronounces-bar, ja. Som liksom sånn, for de som ikke vet, da, det sånn der, plass til 30 stykker. Ja, litt loft. Ja, litt loft, men det en jævlig kul scene da. Mm. Det en av de liksom, scenene jeg synes det egentlig det kuleste å gjøre stand-up i Oslo. Ja. Og så var det Josefines, ja. Og så Njø til slutt. Ja, mm. Fin rekke det da. Ja, veldig fin. Så man får liksom... I hvert fall vist veldig mye forskjellig da. Ja, ja, ja. Så tror jeg egentlig det blir sånn at jeg tror egentlig greia sånn som det ser ut nå at det blir sånn tatt vi liksom bare viser litt imellom og så en vits fra Salt, en fra Misfornøyelse og så blir det kanskje 57 minutter fra Josse og så ja, ja. Siste 20 fra Njø da. Ja, så man kjører det kronologisk. Ja, det blir ja, egentlig ja, ja, gjør det. Også, det er ikke noen kryssklipp i det liksom. Man trenger jo ikke det. Nei, det føltes i hvert fall i sånn som første show når det var sånn der kamera sånn. Mm. Da gikk det ikke noe bra. Så. Nei, var det litt ja, det var sånn der okay, stress. Litt stress ja. Og så bare ble gikk det egentlig bare bedre og bedre utover ja. Kvelden. Ja, da, så det var deilig. Da bruker du mer og mer. Ja, så det var ja. Det senere materialet. Ja. Ja. Så det var, jeg følte egentlig at sånn som på kunne egentlig bare brukt hele showet på nye. Ja. Som var liksom 35 minutter. Ja, ja, ja. Det er jo å vite det også, og det er ja. Filmet, så det er jo ting der du kan ja, legge ut som ikke nødvendigvis kommer med på den på fire seners tingene. Ja, så ja, og så er det et eller annet sånn der, det er gøy å liksom så som for meg som ikke har lagd Hvite gutter da, mm. så er det gøy å liksom lage et eller annet som man kan ja. Vise frem uansett hvor mange som ser det eller, ja, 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 og det er direkte på det du det er det du driver med liksom. Ja. Det er jo stand-up ja, ja, ja. Mm. Og det er jo på en måte kan jeg kjenne på noen ganger at det er sånn folk vet, jeg skjønner at folk kjenner meg fra Hvite gutter ja. Men man har jo egentlig drevet med stand-up i 11 år liksom. Ja, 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 ja. Men du, jeg opplever jo deg som veldig sånn du har jo et relativt høyt ambisjonsnivå ja, ja og det er jo veldig kult da ja, ja. Men sånn der, fordi det bare sånn jeg hadde rett i 11 år, bare sånn, jeg har ikke en halvtime tatt opp, eller en podcast. Nei, nei, nei. Men hva liksom... Du har jo, du har jo TV-serie og... Ja, men hvem har ikke det? Nei, du har ikke det. Nei. Stemmer. Nei, da. Nei, men den deler man jo med... Hva? Jeg husker det. Det er kanskje et år siden. Det er litt over et år siden. Ja. Så husker jeg satt med deg på... Du var på Deluxe-festivalen eller sånt nå. Mm. Og så var det jo jævlig god stemning, så husker jeg du, så var det meg og ensomheten av Nathaniel som satt og pratet med deg. Mm. Det bare, hva skjer da, gutta? Har du noen tv-serier? Så er det. Det er åpningsspørsmålet mitt. Ja. Hvordan går det med tv-serien? Nei, stemmer det. Det er meg. Ja, han er sånn, skal du ha pølse eller ikke? Du er på Narvesen. Ja. Men... Jo, men er det men det er jo, du er jo en voksen mann, du har jo barn og du har, så du kan jo liksom ikke half-ass det her. Nei, det er litt det. Du må liksom få båten opp i plan på en måte. Ja, det er greit å få i stabil sideleie. Få båten opp i stabil sideleie. Ja. Nei, altså, ja, så er det jo det hadde vært gøy. Karrieren opp i stabil sideleie. Ja. Det er gøy. Det er veldig gøy. Ja, jo. Det er man, så merker jo man, så er det sånn der det, jo, det hadde vært gøy for eksempel lage en tv-serie, ja. Men det hadde jo, i hvert fall for meg, så ville det vært liksom for å få folk til å komme og se på stand-up da. Ja, jeg synes jo stand-up er, nå har ikke jeg laget tv-serie, så jeg vet ikke hvordan det er, men jeg synes jo stand-up er det kuleste liksom. Ja, mm. Ja, ja, ja. Og så er det jo, altså har man ikke noe, jeg har ikke noe tape på å lage en halvtime. Du har virkelig ikke noe tape. Nei, men man har jo ikke det nei. I det hele tatt, og det er jo bare en snøball som ruller liksom. Ja. For lagt ut det, forhåpentligvis vil noen kanaler ha det, hvis ikke så er det YouTube. Ja, og så er det jo, merker jo liksom sånn her at det er jo flere og flere som hører på podcasten som er veldig hyggelige, og ja. Merker jo faktisk begynt å merke at det kommer folk også, eller kommer folk og ser på standet på grunn av podcasten, ja. Som kommer bort etterpå og digger podcasten din og sånn, så det er jo jævlig hyggelig da. Du er jo veldig konsistent. Ja. Og det er jo kanskje litt sånn topp, eller sånn idrettsmentalitet, kanskje? Eller? Ja, det vil jeg nok si. Ja, ja. At man gjør det som ordentlig, du drar på trening hver dag, liksom. Ja, prøver. Ja. Prøver. Ja, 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 ja. Så det vet jo du også, men jeg merker liksom at hvis, altså det tar jo, altså sånn, det tar jo tid å bli god i stand-up, altså ordentlig god, og da må man jo liksom, hvis man kan fremskive det da, man gjør mye stand-up, så er det... Ja, og det tenker jeg sånn der, og der er jo på en måte, du har jo på en måte hoppet veldig fort opp, liksom. Mm. Men det er jo også så, det er på en måte selvfølgelig det åpenbart det god, har talent, men det er jo også bare, det er bare å gjøre det mye.
Ja, og bare å ha disiplinert og bare sette seg ned og skrive. Ja. Du kan ikke skrive mye engang. Det er jo det. Og nå snakker jeg om meg selv også, som jeg har vært lat i mange år. Jeg har satt, ja, ja. Men sånn, med mange også som er sånn, ja, hvertfall hvis man ny da, og så er det sånn, og så har du en bit da, du har en, fem minutter liksom, og så er det liksom, og så står man da på forskjellige liksom, scener, men så ser jeg aldri at den biten utvikler seg. Ja. Det er jævlig godt til å drikke øl. Ja, ja, ja. Jeg skjønner akkurat hva du mener, ja. Burde ikke i hvert fall bare ta og bare droppe en øl da, og så sette deg ned etterpå og bare skrive hva du tenker i 10 minutter, så kan du ta deg en øl. Ja. Det er liksom den der, jeg tror ikke folk, jeg tror det mange som tenker at det bare kommer, ja. Liksom. Mm. Men sånn, sånn som Bård da, for eksempel, han var jo i Feelgood da, da vi var i praksis der. Fordi jeg jobbet jo i Feelgood da, og jeg husker, og liksom, da hadde jeg bare drept med stand-up i ja, 3-4 år, eller noe sånt. Og da drev jo han, og liksom hørte da, og bare sånn, ah, har du drevet med stand-up? Du kan ikke, du, vil du være med og bare, jeg driver bare prøver å jobbe ut noe materiale. Hva tenker du om dette, liksom? Mm. Og da er det sånn, og da var jeg bare sånn, kødder, har du interesse av det? Ja. Så, sånn, så han er jo bare sånn helt sånn kompromissløst, bare sånn, gode ideer er uavhengig av menneskene, på en måte. Ja. Bare sånn, hvis det et eller annet du kan gi meg her, og han og noterer alt, ikke sant? Og jobber, og kverner. Så det ikke tilfeldig, det ikke sånn at man bare går opp, og så bare går det seg selv. Nei. Men jeg tror noe av problemet er at det er mange som, sånn som de som kommer opp nå, og de som kom samtidig som meg også, som henger på nye da, så ser de Jørnis går Jørnis på og snakker 10 minutter om hva som skjedde tidligere i dag, ja. Og så tror folk bare at det er sånn det fungerer liksom, og bare du er på å prate litt om det skjedde, så blir det sånn, nei, det er ikke representativt for det helt tatt hvordan det fungerer. Nei. Og i tillegg så glemmer du at han har jo jobbet hardt i 10 år han nå, for å komme dit. Han er også sånn, han har også den mentaliteten da. Ja. Bare er sånn, han gjorde jo, jeg husker jo når han kom, jeg likte jo ikke han. Gjorde du ikke det? Eller, altså, jeg likte han veldig fort, da, men bare kommer den der han fyr i dress, og er sånn jævlig jovial, på Josefine, liksom, for da drev han som aksjemegler, sånn, kommer rett fra jobb, ikke sant? Ja. Og er jo veldig sånn people, han er jo så på en måte likende så jovial people person, han bare sånn, hva er det du er ute etter her, liksom? Ja. Og så skjønner han sånn, nei, du er bare sånn, det er jo fantastisk. Ja. Nå er han veldig, veldig god venn, men han var også sånn helt sånn bare, han bare, mitraliøse liksom, stå så mye som mulig, bare gjøre hele tiden, og da til slutt da, så kan du stå på en ny, altså han har det jo bare sånn naturlig også, men han har jo jobbet knallhart han også, da kan du stå liksom på en ny, og bare riffe liksom, for han vet jo han riffer, men han riffer jo med en slags sikkerhetsnett, for han, kan jo alltid, han kommer jo alltid til å lande på en måte, det han driver med, før han setter på neste komiker, men det er jo også sånn, det er jo de som er flinke for det til å se lett ut da. Ja, men da blir det noe veldig rart når noen som holder på 1 år da og skal gå opp der og faen, snakke. Ja, bare sånn, hva skjedde liksom, når du bruker VG.no som settliste på en måte. Ja. Bare sånn, ja, ikke sant, Hamas. Mye mas, eller? Ja. Så er det sånn, nei, du skal bare øve inn den lille biten din, du, og få det til å virke så naturlig som mulig. Men hvordan opplever du det, sånn der, når man har på en måte blitt, ja, eller jeg har jo ikke mulighet til å være på alle kvelder, på en måte, rundt om i byen lenger. Det har jo egentlig ikke du heller. Nei. Men du har jo på en måte, jeg føler at du kjenner jo til mer sånn, de nye. Ja. Bare sånn, fordi man, er det bare et inntrykk? Det er jævlig mange, er det ikke det? Jo, det er, jeg tror aldri det har vært flere stand-up-komikere i Oslo, nei. Nei. Jeg tror aldri det har vært flere kvelder heller. Nei. Det var sånn der, den kvelden vi skulle filme den der spesialen min da, så dere satt ut og så på det, da var det 8 show i Oslo på en torsdag. Det er helt spinnvilt. Ja. Det er helt sykt. Ja. Det var jeg hørte, sånn som når du begynte, så var det sånn, hvis man kunne gjøre stand-up 8 ganger i løpet av en måned, så var det dritbra, var det ikke det? Jo, altså det var liksom på, det var på da, selvfølgelig altså Josefine da, og Latter oppmatt, og Prøverøret. Ja. Så var det vel noe på Henrikken? Ja. That's it. Så var det kanskje noen sånne små andre som jeg ikke husker da. Men det var jo liksom sånn, da får du ikke mengdetrening da. Nei. Så det er jo kjempebra at det er så mye. Men det er veldig mye sånn her, det begynner noen, veldig sånn som skjer nå er at det begynner noen nye, og så som for de fleste i starten da, så er man ikke god nok til å bli boket på en jørlig oss eller prøver eller latter,
Og så starter man bare sitt eget sted. Mm. Og så er det veldig sånn der, jeg føler det veldig mange steder som er liksom, det er fullt dritbra stemning fire kvelder, ja, og så bare blir det dårlig, dårlig, dårlig. Ja, ja, ja. Og så til slutt så er det liksom, det er jo står du foran seks stykken da, og forteller, ja. Ja. Du, ja, man får ikke nødvendigvis noe, man får ikke nødvendigvis nok ut av det. Nei. Man kan lære mye på å stå foran få også, men det, mm. men det, for det, og det er jo, ja, det er en vanskelig balansegang det der, for at hvis det er liksom, ok, vi kjører på, til slutt så blir det, opplevde jeg, venner blir fort lært å drømme stand-up. Ja, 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 ja. Det er liksom, og slekt også, egentlig, for så vidt. Altså, de kommer liksom på noen, da de første, liksom. Ja. Så etter hvert sånn, ja, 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 det gøy for deg. Ja. Liksom, jeg gir ikke å bruke alle kveldene mine på å se deg I et kvarter, og noen andre som jeg ikke vet hvem I. Så, ja. Noe som forklarer det veldig godt, var sånn her, jeg tror faren min har liksom vært og sett på stand-up kanskje sånn 3-4 ganger mm. som liksom sånn, det normalt, altså det ikke noe sånn der hvordan skal han gidde, altså sånn han, nei. Du, han kjenner jo det ja, ja. Og så var det, så skulle jeg gjøre et eller annet show her for et par uker, jeg husker ikke, og da sa han hadde han kommet opp med noen reklame da, han hadde sett bilder av meg, det var ikke jeg som sa det eller noe sånt nei, nei. Sa han, det skal jeg komme og se på ja. Så var melding samme dag, du, jeg var ute I tur I dag, jeg, så fikk jeg litt vondt I ryggen så jeg tror ikke jeg kommer I dag Det skal ikke så mye til for Nei, det sånn der det veldig tynt Ja, det tynt ja. Det veldig, Jeg kan ikke sitte på det jeg sa, jeg, De stolene som på det venue, det ikke bra for ryggen Det ikke bra for ryggen bevegelse, Ja, det var litt sånn, det var akkurat sånn Men 3-4 ganger bra det Ja, det fint, jeg trenger ikke mer enn det Nei, nei, nei. Det holder det ja. Så jeg tror liksom at Men jeg så jo det, en eller annen sånn der oversikt At Sånn den live underholdningsformen I Norge som selger soleklart mest billetter stand-up. Det det. Ja, ja, mye mer musikk. Ja, ja, ja. Så, ja, men det liksom, det jo det kule da, at det har jo virkelig på en måte fått en sånn, det har jo blitt en ordentlig sjanger, ja. På en måte. Og det selger jo liksom, ja, det liksom, du får alltid fylt opp et kulturhus hvis du har med et navn, liksom. Ja, ja. Rundt om. Og så det jo, jeg synes det kjedelig å dra på konsert, ja. Ja, jo, det må I hvert fall ha det sant. Det sikkert på grunn av, jeg vet ikke om sånn det da, men det, sånn jeg vil dra ikke opp, og bare, hvis det sånn en kveld med musikk. Ja. det jo det stand-up egentlig da, hvis det ikke noen kjent, det masse kvelder, det fullt I en amerikansk kjell på grunn av, det ingen kjente. Nei. Så der kommer det 50 stykker, bare fordi vi ser stand-up, det ingen som drar på en kveld med musikk. Nei, det faen meg, herregud. Ja. Skal jeg dra på jam? Ja, det noen som gjør det da, ja. Men det jo ja, spesielt interessert. Men det sikkert, det tipper jeg også sånn der, at det blitt ja, Netflix og liksom de, at det sånn det har fått en helt annen standing I hvert fall de siste sånn, 5 årene og så det et eller annet gøy hvis du ser sånn som jeg inne og titter litt på der podtopper og Spotify-listen og sånn bare for å se hvor jeg ligger I landet og da så da må jeg bla langt ned ja, finner, ja. Men da kvarter da kvarter, men på vei ned da ja. så ser man liksom at det podcaster til amerikanske komikere ganske høyt oppe ja. Over hele linja, så det et eller annet så hvis masse folk hører på det, så hører du for eksempel en av komikere fortelle om masse kvelder, og så ok, det spennende, la oss dra på det da, ja. Og så føler de altså sånn ikke heldig kanskje, men det jo sånn Det jo et eller annet, ikke for deg da, som liksom har et navn, men for at det en eller annen syk greie med at I løpet av, sånn som bare den kvelden man gjør 4 show på en kveld da, så man da kanskje foran 350 mennesker da, I løpet av kvelden. Ja. Og da det 350 mennesker som kommer for å se deg snakke I en mikrofon. Ja. De vet ikke hvem du nødvendigvis, men de bare liksom kommer ut og ler liksom, hvor sykt det egentlig da. Ja. Hvis man liksom setter det sånn I personen. Ja, man må ikke tenke for mye på det, fordi det blir, man kan syke seg selv ut. Ja. Jeg hadde aldri turt å begynne med stand-up nå, for eksempel. Nei. Jeg så glad jeg gjorde det da jeg var 23. Ja. Nei, 22, ja, samme sånn. Ja. Fordi man man fortsatt sånn, har den der revviselt liten. ja. Klart jeg skal opp deg, jeg har masse å melde, jeg. Mm. For konseptet jo helt absurd, ja. Egentlig. Jeg tror det derfor det mye flere gutter som driver med da. For du må ha en lite selvinsikt. Ja, du må være litt dum. Ja, litt dum, ja. Er du gal? Mm. Men det jo også, men så det også en ren, eller ren form da. Mm. For direkte liksom, underholdning, liksom. Men nei, jeg synes det dritbra, ja. At folk bare setter opp ting. Ja, ja, ja. Liksom. Og så prøver man, så noen ting som fungerer og ikke, da. Men det jo den eneste måten man får scene tid på. Ja, for, liksom, for det, tid, det jo, det vel en av de få, sånn der, sånn,
kunstformen også, hvor du kan ikke øve i speilet for en tom publikum. Nei. Det blir ikke noe, sånn, nei, du må ha noen til å gi deg en eller annen respons. Da. Så ja. Det liksom, det vel da, publikum jo det viktigste for en stand-up komiker, liksom. Ja. At liksom, det de som altså, gir deg en vei, da. Det liksom, jo sykt at du må, altså sånn der, at du kan ikke jobbe uten minst 20 andre folk, liksom. Ja, det faktisk sånn, ja. Det er jo, ja, man skal være glad for at folk dukker opp. Det tenker jeg på noen ganger også. Ja. Sånn, ja, vi gjorde en jobb sammen for litt siden, hvor det liksom ikke var så mange. Så tenker jeg, tar jeg meg selv og tenker, hvorfor er dere så få? Ja. Så det ikke deres skyld, de jo der. Ja. Liksom, det de som ikke der, som vi må snakke med. Ja, ja, det forstås sant. Det jo dumt å slakte de 30 som har møtt. Ja, for det altså sånn som man kan gjøre sånn. Ja, nei, det var jo ikke mange her da. Folk sånn, ja, vi dukker i hvert fall opp da. Ja, ja, vi her. Ja, ja, men dere jo ikke nok da. Nei. Så sitter folk sånn, jeg kan bare være en om gangen. Jeg kan ikke være flere liksom. Nei. Men ja, og så tror jeg også sånn i forhold til ja, podcast også tror jeg har gjort sykt mye for stand-up. Ja. Selvfølgelig, Rogan jo en av de største podcastene i verden mm. Og at snakking generelt jeg vet ikke hvor jeg skal med det her. Men ja, det er bare sånn som podcaster. At man er sånn at radioreglene det viser seg faktisk ikke å gjelde. Ja. På en måte, godt mulig det gjelder i radioverden. Men bare sånn at folk, altså alle markedsundersøkelser ville jo ikke sagt at noen er villig til å høre på en 4 timers podcast. Nei. Men så er det jo det folk utrolig mange som elsker det. Ja, ja. Men, og så er det jo, så sier man jo sånn, det er for mange, det blir så mange podcaster. Mm. Mange fotballspillere også. Ja, men det er jo aldri... De som ikke er gode, bare hører det kom. Ja, det er akkurat det. Det er aldri, uansett hva det er, så er det aldri fullt hvis det er bra. Sånn, det er jo alltid rom, altså er det et bra produkt, så ja. Er det rom for det. Jævlig mye forskjellige sjokolader nå. Ja. Faen, det er litt mye med den jappen. Ja, litt mye med det. Folk prøver for hardt. Ja. Så det er jo... Men jeg så en land som er... Det var en amerikansk podcast jeg hører på. Jeg sier ikke hvem... La-di-da. Ja, ja, litt international. Ja, trenger litt engelsk da. Ja. Ja. Man sa det at han har sett en oversikt over at hvis du kommer deg til episode 20 av podcasten, så er du topp 5% i verden. Av alle podcaster som noen gang har blitt startet. For de fleste... sånn, ja, 90% dør ut, eller hva faen det var for noe før... Ja, bare consistency liksom. Ja. At de som lager det gidder ikke å lage det lenger. Nei, at man liksom forventer at episode 6 da, så er det sånn her 10.000 som litt bare liksom, ja. Her var det jo ikke noe liv laget her. Nei, folk liker ikke meg. Nei, ikke sant? Ja. Så det er, jeg tror det er liksom nøkkelen her så lenge at man ser det på tallet så lenge at episoden, man vet at det kommer en episode klokka 6 torsdag morgen, så blir det bare, og man klarer å gjøre det relativt bra, da, så blir det bare flere og flere, og så kanskje noen som tipser en venn, og så sånn der liksom spontant. Ja, at det er trygt på at du vet at det ja, for det er jo sikkert synd, du kan jo mer enn meg om det, men sånn, synden er vel å bare ikke komme en episode. Ja. En uke. Ja. Da bryter du kontrakten, på en måte. Det er et par episoder hvor Kasper har glemt å laste opp i tide eller satt feil tidspunkt. Takk lang tid før jeg får en melding da, altså. Hvor er den? Ja, det er litt sånn. Det er jo hyggelig da. Ja, det er hyggelig, men sånn, ikke en episode en uke her. Jo da, den kommer en halvtime for sent. Hvorfor det? Ja, ikke sånn, ja. Hvorfor det? Nå er jeg ferdig, nå har jeg kjørt i jobb, ja. Ja, takk skal du ha. Takk skal du faen meg ha. Nå har du ødelagt dagen. Ja, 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 ja. Du får det gratis. Ja. Ja, jeg vet det. Men det er jo, ja, det virker som at det handler om å komme seg liksom inn i podcast-kostholdet til folk. Altså, ja. Eller sånn at man har jo bare så mye tid, liksom. Mm. Hvis du har liksom, en fast, sånn, du har kanskje 3-4 faste da, som du får med deg, liksom. Ja. Man kommer seg inn der, så blir det jo bare, hvis du kommer deg inn i vanene til folk, da begynner vi å snakke. For jeg merker jo det selv også, jeg vet ikke hvordan det er for deg, men det koster meg litt å prøve en ny podcast. Ja, å høre på, ja. Ja, at liksom... Ja, ja. Er kjent med nye folk. Ja, eller bare sånn der, hvis jeg ser det her hot nå på Apple, da, ja, podcast, ja, ja. Jeg klikker meg aldri inn på det. Jeg har bare sånn der, jeg har de podcastene jeg hører på, så koster det ganske mye. Jeg skal se noen morsomme klipp før jeg gidder å sjekke det ut. Liksom. Det er som en ny musikk også. Ja. Hører på ny musikk. Ja. Jeg vet jo hvilken låt jeg liker. Ja, det er litt sånn faktisk. Jeg hører på Dire Straits, jeg. Ja. Jeg trenger ikke noe annet... Ja, nei, det er det. Men så er det ofte sånn der, hvis det er sånn true crime podcast da, for eksempel. Ja.
Jo, men, så blir jeg sånn åh, alle snakker om å høre på det. Ok, så sjekker jeg den ut da. Så tar det 5 minutter, bare sånn, her har det skjedd noe veldig alvorlig. Åh, fy faen, hva som har skjedd her? Man blir jo, så man blir jo, hvis man bare liksom trykker på play, så blir man ofte engasjert. Ja, men det, den dørstokkmila er ganske sånn, ja. For du så det på den her, han der lastebilsjåføren på TikTok, holdt jeg på å si. Ja, når, Jonas-saken. Ja, Jonas-saken, ja. Så du de der, den ene podcasten som har spilt inn episoder med han, om han, ja. Før han døde, liksom. Ja. Så ser du liksom bare, wow, så er det plutselig 250,000 da, som har hørt på den podcasten i løpet av en uke, liksom. Ja, ja, ja. Så da blir man sånn, ok, nå må jeg høre på, jeg også. Jeg vil ikke, da blir du en sånn der, jeg vil ikke bli utelatt av på en måte samtalen i lunsjenaktig stemning, da. For du hørte jo alle snakker om det, som er sånn, men det her kan jeg naboen ikke. Naboen min også, var sånn, har du hørt på den podcasten? Ja. Skulle jeg ut og trille, da hørte jeg på den. Ta ja, som er en gang. Ja, du opplevde det? Ja, så hørte jeg på den, så bare, ja. Her har blitt, her fy faen. Her har det skjedd noe. Ja, og så plutselig, og det som er så teit også, er sånn der, å være sent på en sånn ball, og da møter naboen etterpå. Det er jo helt sykt! Ja. Og bare sånn, det jeg tror har skjedd. Ja. Ingen bryr seg om hva jeg tror har skjedd. Ja. Det var, jeg hadde jo sånn med Game of Thrones. Jeg begynte å se når det hadde kommet ut 7 sesonger. Det er jo digg da, da kan du jo binge som en helt, liksom. Ja, men det var jo liksom ikke så interessant for folk å diskutere. Nei, for var du ferdig pratet om det? Ja, og sånn der, fy faen, det der Red Wedding, det var syk, ass. Så ja, vi så det for 4 år siden, Espen. Du sa, men det er jo deilig, altså det er jo bra at du har ventet så lenge med at det er jo ingen sånn, det er ikke noe mulighet for noen spoiler lenger. Nei, det er akkurat det. For den ligger bare liksom bak i arkivet, på en måte. Jeg kan også få litt sånn følelse noen ganger at hvis alle snakker om det, så jeg skal være sånn her litt rebell. Ja. Kontrær, og da gidder ikke jeg se på det. Trykker på det. Nei, sånn som jeg har ikke sett én Star Wars-film. Nei. Jeg har ikke sett, hva heter det andre for Star Trek? Nyhetene. Ja, nyhetene. Jeg har ikke sett én. Jeg er veldig kontrær. Ja. Har du sett på nyhetene? Nei, jeg ser ikke på. Har ikke noen tro på det, Israel-Palestina? Jeg trykker på det. Ja, nei, du har ikke sett Star Wars, du har ikke, ikke sett Star Trek, og jeg har liksom ikke sett det er et eller annet sånn der alle har sett da. Ja. Og nå har jeg kommet til det punktet. Jeg gidder aldri, jeg gikk å begynne å se på. Nei, du kommer ikke til å begynne å se på Star Wars nå, liksom. Jeg hørte, jeg kjenner til Neil Brennan. Ja. Amerikansk komiker. Var med å lage Chappelle Show, faktisk. Mm. Og han har en sånn bit hvor han sier sånn, folk sier til meg bare sånn, du må se Star Trek, liksom. Eller Battlestar Galactica eller noe sånt. Så du må bare se liksom, og du må se liksom 4 sesonger før det blir bra, liksom. Og så sier han sånn, nei, bare sånn, jeg skal ikke se det. And do you know why? I don't care about space problems. Ja, det er jo litt sånn. Jeg driter hva som skjer i verdensrommet. Ja. Hvorfor skal det affektere meg? Jeg har mer enn nok problem på jorda. Jeg har nok å fikse her, jeg. Masse å ordne opp i her. Ja, ja. Men ja, nei, jeg er også veldig dårlig til å se serier. Mm. Jeg ser liksom ikke, altså jeg kan... Altså sånn, jeg burde egentlig se, og jeg kjenner jo mange folk som lager ting også, ja. Og det er null imot de, men jeg bare, det koster meg så mye å sitte og se på en serie. Men er det sånn da, hvis du møter en venn da, ja. Som har gitt ut serie, ja. Og så har du liksom kanskje først, jeg burde jo sett den ved vennen, ja. Er du likevel da sånn, ja, vi er en bra serie? Nei, jeg gleder meg, jeg skal se det, jeg sparer opp. Ok, ja, du gjør det. Jeg skal få sett alt. Men det er sånn Jønes og sånn også, jeg har jo sett mange episoder av det han har gjort, men jeg har ikke sett hele, jeg vet han har jo ikke sett, men det er ikke noe problem. Nei. Men det er bare sånn, det er jo så jævla mye. Ja, ja. Men så er det så flert, for jeg tar meg selv og ser på sånn, hvis jeg skal se på noe sånn, i stedet for å se liksom den nye ferske serien til en venn av meg, kan jeg heller bare sånn, er det noe? Det er jo ingen skulle tro at noen kunne bo, jeg kan sette. Altså bare at det er noen som durer og går. Ja, ja. Bo på en øy, han. Ute der, ja. For det er noen, i hvert fall sånn der, når man blir så, i hvert fall, jeg tar meg selv i at jeg ser alt for mye ned i telefonen. Ja. Og da er det veldig deilig å se på program man ikke trenger å følge med på. Ja. At man, ja, ja, ja. Man kan sitte og bla, og så hører man dit, så kan man bare... Det er ikke noe skyldfølelse, liksom. Nei, 5 minutter borte. Jeg følger, skjønner akkurat hva som har skjedd. Jeg er hvor vi er enden. Jeg trenger ikke å følge med, jeg. Nei. Enkle ting. Mm. Ja. Er du sånn her... Har du den skjermtiden din? Ja, uff, det er vondt. Ikke bra, altså. Nei. Det er ikke bra. Forrige uke, 6 timer hadde jeg. Dagen? Ja. Å, fy faen. Ja, jeg skal ikke si det. Jeg har 4. Ja, ikke sant? Ja. Det er helt, altså, man må komme på 4, ja. Det, og det er sånn der, jeg slettet Twitter, det var så mye på Twitter. Nå går jeg bare inn på nettsiden til Twitter. Ja, ikke sant, ja. Og sier til meg, jeg har jo ikke appen da. Nei, lurer deg selv der. Ja, men jeg har jo akkurat samme tilgangen. Men jeg lurer på, jeg håper jeg da, for jeg sovner med podcast hver kveld. Ja, jeg håper liksom din egen. At, ja, nei, min egen, ja. Ligger jeg da halvkram og... halvkram. Hører meg selv. Å ja, fy faen, det er vel god adressen. Det var jo bare et kult spørsmål. Nei, men jeg håper liksom det er en del av skjentida.
For jeg kan ikke fatte annet at liksom sånn, ja, sånn ja. Ja. At telefonen, det kan hende. At telefonen er aktiv. Ja, men boble i halsen. Ja. Det. Jesus. Dette er bra, deilig påstå. Jo, nei, hvis det er det, for jeg, nei, det kan det ikke være, fordi jeg hører på podcast konstant, liksom. Mer enn, da hadde jeg overskrevet 4 timer. Ok, ja, det var dårlig nyhet. Nei, jeg føler podcast er jo litt sånn, det kommer an på hva du hører på, da. Ja. Men jeg så noen som sa, det sa jeg på, sikkert på Instagram eller noe sånt, eller på Twitter. Det er så gøy når man refererer til kritikk om sosiale medier, som du har sett på sosiale medier. Det er utrolig trist. Men det var noen som sa sånn her, bare ikke det var en sånn, ja, noe i sånn essensen av det var sånn, ikke bare hør på masse unyttige ting. Altså, jeg hører på historiepodcast, hvordan skal du med den informasjonen? Ja. Bare skjerp deg, bare gjør det du skal. Og hvis det er noe du trenger informasjon om, så oppsøker du det og den tingen. Og ikke prokrastinere og bare soste rundt. For jeg kan jo ha tatt meg selv sånn, ja, jeg burde egentlig ha jobbet nå, ja. Men så går jeg rundt da. Men jeg hører jo på Hardcore History da. Jeg hører om Genghis Khan. Ja. Men det har jo ingenting med det du skal gjøre. Nei. Ja, men da kan jeg litt mer om han. Ja. Men blir du sånn der på fest, sånn der, du har hørt om Genghis Khan. Da hører du sånn da, at du liksom kan lire av deg en setning du liksom for å... At det er veldig sånn der, ja det er gøy at du akkurat hører på Genghis Khan podcast, og så er det sånn, fy faen, det er akkurat det. Det der er noe jeg tror Genghis Khan ville sagt faktisk. Ja. Og så prøver du å få det inn på. Jeg har en kompis som er sånn, at, eller han har skjerpet seg litt på det nå, men han er... Han var leder for unge her i Bergen og sånn. Så ja, han var veldig... Veldig glad i Genghis Khan. Ja, veldig glad i Genghis Khan. Skal jeg robre Norge? Men han var veldig sånn der... han var glad i å diskutere ting han var jævlig god på, ikke sant? Ja. Og så var han liksom vant til å... Så var han i bursdagen til samboeren min, og hun har en av venninne da, som er liksom jævlig skarp. Ja. Liksom det var sånn, for eksempel en stilling i FN, ja, som var sånn 6000 søkt på, hun fikk jobben. Ja, så hun er der da. Ja. Og så sitter han da, han er vant til å liksom, diskutere med folk som liksom, kan, er, litt om, ja. Nei, jeg kan litt om det, men han kan alltid mest da. Ja. Så han er liksom vant til å liksom kunne kjøre på og vinne diskusjonene. Så han på den festen her da, så havna jeg i diskusjon med henne, og jeg har aldri sett meg og kompisen mine ha det. Jeg har kost oss så mye. Og se han bli rundvasket, kjørt over. Ja, fy faen, så deilig. Ja, det var bare sånn nydelig følelse å se at... Nå, ja, for hun bare ble ikke med på det, liksom. Nei, ble ikke med på det. Hun hadde liksom motargumenter, vant alle argumentene. Ja, ja, ja. Og liksom se det ansiktet hans bare sånn. Og da gjorde han det støggeste jeg har sett noen gjøre noen gang. Ja. Da reiser han seg opp, og så går han bort fra der vi sitter. Så setter han seg siden av en annen din av samboeren min. Og så sier han sånn, du, hva synes du egentlig om svenske skatteinsentiver? Nei, er det sant? For da visste han at da kunne han bare få komme seg opp hesten igjen. Å, fy faen, for å få det sånn, bare litt mer selvtillit, liksom. Ja, ja. Hæ, på da? Nei, du kan ikke noe om det. Nå må jeg forklare litt om det. Se en sånn skule bort på en FN-dama. Ja, det var akkurat så. Fy faen. Men det er jo utrolig deilig når folk møter, liksom, sin, ja, i hvert fall når man føler at det er fortjent, da. Ja, ja, ja. At det er sånn folk som... Ja, nei, jeg blir også veldig sånn sliten av sånn... Ja, når man er på fors eller noe sånn, at det er folk som har sånn... Ja, for det første den klassiske tingen da. Det er noen ting jeg legger merke til som jeg kan finne ut ganske fort om du kommer til å være en irriterende person eller en sånn kjip person. Det er hvis du sitter i en gruppe med flere mennesker da, hvis du sitter i en gruppe med 3-4 mennesker, ser du på alle når du snakker, eller ser du bare på en, den du kanskje synes er kulest, eller den du synes liksom er mest verdt å snakke med? Det tenker jeg altså veldig, veldig mye på, at du snakker til alle, men du ser på en hele tiden. Ofte meg. Neida. Nei, men det synes jeg er litt sånn, da tenker jeg med en gang, ok, du er litt sånn type. Også hvis det er sånn, du selvfølgelig, nå stiller du spørsmål for å snakke selv. Ja, liksom? Sånn, ja. For du har en eller annen anekdote selv, så det er et rart spørsmål med svaret på. Nei, det var fordi at du skulle snakke om Genghis Khan, liksom. Ja. Og også sånn, ja, som du sier, sånn konspifolk, liksom. Som er liksom sånn, som 5G altså som, ikke det, for det, de vet at det ikke er korser og liksom bare starter rett ut, men det er liksom litt sånn der, nei, det er sykt det som skjer i verden nå, så man blir jo litt sånn overrasket, ja, sånn, når man leser litt hvem som faktisk drar i trådene, og så må du sitte og forholde deg til. Da går varselampene dine. Ja, da går varselampene mine, og så har jeg har jo ikke lest noe av de greiene som han sitter og snakker om, så man blir jo da, som du sier, sånn, svar skyldig sånn, jeg har jo lyst til å si bare sånn, du tar feil, dette, du er jo idiot, men jeg har ikke noen argumenter for det. For hvorfor det? Så da får han bare, så jeg tror det er det med de folk, at de bare må, som du sier, bare,
Jeg må ha noen svake bytter her liksom. Jeg må ta folk off guard. For da kan jeg bare rant og snakke evig. Så må folk si, åh, det sånn det henger sammen? Ja, ja. Det høres litt rart ut. Men så, du har sett forskning, ok, ja. Ja, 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 ja. For bro, men har du fått University jobben, of Bros. Ja, ja, ja. University of Bro, ja. Broversity. Ja. Men det litt sånn der, man merker det, det er ikke så mye av det, men man merker jo, som det, da får jeg også sånne der varselamper, og hvis, si for eksempel at jeg og du sitter og snakker med en komiker da, mm. og så ser du Morten Ram da, kommer gående inn på nye, mm. og så flykicker han oss, for å komme, for liksom en gang han kommer inn liksom, for å komme fortest mulig bort til Morten liksom, for da er han det kuleste som, ja. Som er der liksom. Ja, ja, ja. Og liksom, ok, du ga meg en albu ja, for å komme til Morten Ram, hvis ja. Du jo akkurat hadde en hyggelig samtale. Ja, ja. Ja, altså sånn, ja. Det er mye sånn, jeg har sikkert vært sånn selv til tider da, da man er ny, for det er så stas, så ser jeg liksom, men man må legge fra seg det ganske fort. Ja. Jeg skjønner man kan bli entusiastisk liksom, men det er ikke en bærekraftig måte å være sosial på. Nei, nei, nei. I det hele tatt, man merker det så godt også. Ja. Det er det, at man blir liksom sånn, jeg husker i noen år siden, da Andrew Schultz var i Oslo, og han, Jönis hadde jo blitt liksom kjent med han da han var over i New York eller LA, ja, som var liksom, ja. Og han kom over og liksom stod på latter på en mandag, Andrew Schultz, og alle mulige ting. Og da var jo Jönis liksom, skulle vise han liksom byen og sånn, da endte vi opp på Himkok liksom, borte ved Torgata og sånn. Og da var det liksom en kompis, eller en eller annen kompis, en kompis, det var noen flere folk, som bare var sånn der, som satt liksom ved siden av han og bare, ja, det var sånn, Andrew Schultz er en kul, hyggelig fyr liksom. Ja. Og prate Nick og liksom ditten daften, og det var laid back. Man ville liksom, vi er norske komikere, mm. vi skal ikke liksom, gjøre ditt opphold. Vi skal ikke liksom, ta, det er ikke noe selfie-kavalkade her. Sånn. Vi skal være hyggelige, vanlige folk liksom. Mm. Men så var det en som ikke var komiker da, som var en kompis av en eller annen fyr der, som bare var sånn, avbrøt han hele tiden og sånn. Ja, ikke sant. Han liksom drev og snakket om sånn, han er på turné, han bare sånn, but Andrew, is it, but, I love the bit about the transgenders. Og så sier han sånn, yeah, thanks man, that's great, yeah, it was, I thought it was a good night, yeah. Mm. But what kind of, how do you come up with it? Mm. Og vi sitter sånn, og nå kappa huet til han fyren her, hva faen er det som... Det er slitsomt. Men det var som jeg fortalte deg uten å nevne navn sånn før vi gikk på lufta, yeah. Men når Mark Norman var på nye, yeah. Han fikk, altså det var mye dumme spørsmål og sånn til han da, ja. Han koset seg ikke på nye han. Han stod på scenen og så løp han ut herfra. Ja, for man blir sånn nissete land. Ja, ja, veldig. Man er ikke ordentlig, ja. Nei, man blir veldig, Norge blir jo veldig lite så fort det er en internasjonal komiker ja. Som er på plass, liksom. Ja. Men ja, nei, man blir jo sånn der, ja, det er som når liksom Abid Raja snakker med Tom Cruise, liksom. Han blir sånn, nei, dette, han er ikke representativ for alle, Tom Cruise, ja. Bare så du vet det. Ikke kaste alle under bussen. Nei, ikke kaste alle under Raja-bussen. Nei, det er på en måte... Noen ganger så er det jo sett at folk blir gira for å se noen... Men den der... Å tro bare at den personen får noe ut av deg. Ja, det er akkurat... Ja, det er altså helt absurd. Ja. Og så føler jeg liksom, det er liksom... Det er mye kul... Sånn, hvis du er jævlig fan av Andrew Schultz, for eksempel... Mm. Og du ser han, ja. Det er mye kulere bare, hvis du går for en så bare stor fan, og så bare går du videre, ja. Og sånn, jeg tror det setter mer pris på åpenbart. Det åpenbart, ja, det merker sikkert du om, på forskjellige nivåer åpenbart, ja, ganske forskjellige nivåer. Jo, men det hyggeligste er når folk kommer sånn, sett serien, kjempebra liksom, ja. Ha en fin dag, ja. Åh, deg vil jeg snakke mer med, for en legende, ja. Ja, ja, du virker jo oppegående og hyggelig, ja. Men den der som man opplever noen ganger, som er sånn, kommer sånn, hvor er Leo? Hæ? Hva skjer? Har du lillegull på deg, eller? Ja. Nei? Var det noe mer? Det er sånn der, ja, ja. Du prøver liksom å komme inn sånn, nei, jeg har ikke... Du setter deg en jævlig tricky situasjon bare. For det er, ja, det er nesten sånn her, hvor fetere du prøver å være, jo mindre fet blir man, liksom, på sånne ting. Ja, ja. Prøver liksom å ignorere, eller, ja, nei, jeg vet ikke, eller sånn der... Tilfellig sånn. Nei, så blir det så størselig altså. Ja. Ja. Men du, nå har vi klint. Nå har det faen meg gått 2 timer. Å, fy faen, er det så mye? Klokka 12.
snakker vi. Ja. Klippes ikke det her? Nei, nei, nei. Gjerne, det har vi jo deg om. Det er to timer blank. Det blir to timer blank der. Ja, det kjempehyggelig. Helt nydelig. Du, jeg har koset meg kjempe mye. Det har jeg også. Så tusen takk for at du ga deg å komme. Det takk for jo, at jeg fikk komme. Selvfølgelig. Og så det da se på Knekt. Ja, på, hvis du vil. Hvis man vil, ja. Eller så kan du se på det. Ringes kultur og at noen kunne bo. Det også. Ja. Det så bra. Da kan du høre på en podcast da. Ja, hør på en podcast. Lev livet. Ok, da takker vi for oss. Adieu. Adieu.